Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Hei, hei, hei. Hei, hei. Og da vi tilbake igjen, og denne gangen her så har vi en veldig spennende gjest som mange av gutta på Mannegruppa Ottar kanskje har hørt om før. Mm. Og dette en advokat faktisk. Ja. Det første gang vi har med en advokat på podcasten. Det det. Men det ikke en hvem som helst advokat heller. Nei, overhovedet ikke. Han en svær mann, og han helt klart uten tvil Norges sterkeste advokat. Ja, det i hvert fall, det ingen tvil om. For når du ser på konkurrentene hans rundt omkring, så det mye rare advokater der ute. Sånn nå snakker jeg i kroppsform, mm. Altså hvordan man ser ut. Det ikke alle som fyller dressen på samme måte som det vår gjest i dag eller gjør, nei. Og det Andreas Møller som dagens gjest. Det sånn at når du ser han komme gående mot deg, så bare, what the fuck? Skal du slå meg i huet med loven, eller med din nevann der sånn? Ja, og du jo en svær mann, Kåre, men han får jo deg til å se som en liten gutt. Altså, da kan du tenke deg hva han får meg til å se det som. Altså, jeg kunne gjemt meg i skyggen hans. Så du er en liten jentekai? Ja, det godt at jeg kan se det som en jente, ja, for det ikke så mange som sier det til meg. Så jeg tar det som et kompliment. Ja, ja. Men i hvert fall, det her blir en superspennende episode, og vi skal jo prate litt grann om hva en advokat gjør på dagsbasis, og Andreas har jo ikke, altså han jobber jo til vanlig med mye sånn eiendomsrett og mot forsikringsselskaper og sånne type saker som gjelder eiendommene våre og sånne ting som det. Men han har jo selvfølgelig også tatt på seg ting litt utenfor sine daglige oppgaver. For eksempel når Aron i starten drev med nabovarsel, han gjør jo egentlig det enda. Sitter jo faktisk inne for det akkurat nå. Fått 4 nye uker etter å ha sittet i 4 uker. Han har jo byttet advokat etter hvert på grunn av Andreas er jo ikke spesialisert i strafferett på den måten der, så det var jo naturlig. Han har byttet flere ganger nå faktisk, for han ikke helt fornøyd med han byttet til heller, så det jo ingen lett oppgave å forsvare Aron i det han sitter varetektsfengslet for nå. Men i hvert fall, jeg vil bare si fort og gærlig, det er kongegjort å gjøre det du gjør, Aron, for å beskytte barna til alle i Norge, og du en martyr. Selv om du sitter her i Halden og koser deg, så er du en martyr. Jeg håper det går bra med deg der inne. Men videre, vi skal ikke prate så veldig mye om det i dag. Det temaet pratet veldig i stykker, så vi skal heller prate litt mer om hva Andreas driver på med til vanlig, litt om styrketrening, og litt sånn, altså det med advokatyrket, man ser så mye på TV og får sikkert mye sånn vrangforestillinger om hvordan en advokat jobber. Mm. Det vel ikke sånn som LA Law, sånn som I vi så object. På TV. Ja, I object, your honor, det vel ikke så mye sånn antageligvis. Jeg har vært i en rettsak en gang, og det var jo absolutt ikke sånn som det var på TV. Ja. Det var egentlig nesten som å sitte i et klasserom. Ja da, det rettsalen er spesiell den. Jeg har jo vittnet i rettsaker tidligere, så jeg tror nok det å være advokat er sikkert spennende på sin måte, men akkurat det feltet som Andreas er inne på, det skal bli moro å se om det kan være litt interessant å høre om også, for det er sånn eiendomsrett og sånne ting. Det er sikkert veldig mye sånn snirkling og snurkler og masse forskjellige ting og tang som er vanskelig å finne fram i det type. Ja, og så tenker man sånn at det her er sikkert tørt å høre på og sånt nå, men det man må huske på er at vi alle da som kjøper et hus eller en bolig da, kan bli lurt, og blir sikkert ofte også lurt, og det er sikkert ting vi har krav på, eller også, altså du kan bli lurt av for eksempel et forsikringsselskap i en overtagelse eller et eller annet, og det er mye her som vi kan lære av Andreas, som vi kommer til å lære av Andreas også. Det blir spennende. Så det er ting som kan spare deg mye penger da, ved å høre på den podcasten her, for å si det rett ut. Yep. Så vi skal mye dypere inn i det, men først... Da er ukas konge! Ja, da er det ukas Patreon. Yes! Og denne ukas Patreon er... Ørjan Bakken Borge! Det er en heftig dude. Ja, Ørjan må jo være en av de yngste Patreonsa vi har hatt på en stund, for at... Altså, han ser i hvert fall veldig ung ut, og det står at han har gått på ungdomsskole som den siste informasjonen hans på Facebook. Jeg regner med at han kanskje ferdig med den nå. Ja, denne uka har vi en skikkelig fresh, ung, kul konge, altså der han står med de der fete Ray-Ban-brillene sine. Ja, han har en Jack & Jones t-skjorte på seg også, ja. Ser jeg. Det en Core t-skjorte. Han er en flott gutt, og han blir sikkert en flott mann etter hvert også. Han er jo kanskje mann. Altså, ja, han er jo selvfølgelig en mann. Han er jo en mannegruppe av 8-årlytter, så da blir du vel egentlig en mann, selv om du går på ungdomsskolen. Da. Selvsagt, men han går ikke på ungdomsskolen, Kai. Han gikk på ungdomsskolen. Han gikk på ungdomsskolen en gang, sånn som alle oss andre. Han en ung mann, og han kongen av Norge denne uka her. Da. Det er han. Vår egen konge er jo koronadekning, da må vi stille med konge. Ja, og
uansett hva han skulle bli senere i livet da, så vil han aldri bli noe så stort som det han er denne uka her. Nei. For nå er han kongen av Norge. Det er han. A.K.A. Ukens Patreon for mannegruppa Ottar. Yep. Og det kan du bli også hvis du går på patreon.com/mannegruppa Ottar. Ja, og som jeg alltid sier da, gi så det svir. Ja, men du vil ikke gi sånn som daddy gir når det svir. Alle har lyst til å gi som daddy gir. Når det svir. Når det svir. Ja, herregud, det ble mye ordspill her. Men i hvert fall patreon.com/mannegruppa Ottar. Yep. Der kan du gi en liten slant, så vi kan fortsette podcasten videre, yes. Sånn som man har gått i 3 år, og skal fortsette i sikkert 3 år til. I 300 år til, Kai. Så lenge dere gir, så det svir, ja. Så skal vi fortsette å gi podcaster, så det svir vi også. Vi skal lære opp nye poddere, vi, som skal ta over dette her livsverket etter oss, Kai. Ja, det har allerede kommet noen etterkommere av oss, og da har jo kult, stengt bar med gjest, ja. Da, som er en lytter av oss, og en fan mm-hmm. av oss, som har startet sin egen, som gjør det dritbra. Mm-hmm. Shoutout stengt bar med gjest. Jep. Utenom det så er vi sponset av dindronebutikk.no. Ja. Og dette er en butikk som har slitet litt nå i koronatidene, fikk jeg høre av min venn Abit, som driver dindronebutikk. Mm. Og dette er et firma i Halden. Nei, nå tuller jeg. Sarpsborg. Mm-hmm. Jeg er så lite kjent i den retningen der. At, geografi er ikke din greie, Kai. Tomeros, men jeg skal ikke si det. Det er i Sarpsborg. Og der driver du med droner, og hvis du for eksempel har kjørt drona di i veggen, så propeller og alt fly veggimellom, så er det dindronebutikk.no yes. som kan utføre reparasjoner. Du sender inn drona di, du får den reparert, og du får den i retur. Yep. De selger også droner, alt fra dyre undervannsdroner i 60 000 kroners klassen til små vanlige droner som du kan fly med mobiltelefonen din. De har absolutt alt på dindronebutikk.no. Og som sagt, droner brukes jo til vanvittig mye i dagens samfunn. Da. Ja. Alt fra overvåke, for eksempel linjer, liksøk, brannvesenet. Ja. Du kan sette på varmesøkende kameraer under vann. Du kan gjøre alt mulig med dem. Du kan være bonde og sjekke om sauene dine har stikket. Yes. Droner er fremtiden, og dindronebutikk.no er fremst på dronesalg i Norge. Bruk kodeord Ottar i kommentarfeltet når du sjekker ut av butikken, så får du deg en liten fin overraskelse i forhold til pris også. Og husk på at dette er en mannegruppe av Ottar Dud, Abit, som har vært sponsor av oss så lenge vi har drivet podcasten. Ja. Og han har vært medlem av mannegruppa, og han er en dude som sliter nå med å få det til å gå rundt, sånn som alle andre i koronatida. Det er viktig at vi støtter hverandre, og hvis du har lyst til å kjøpe deg en drone da, så går du og kjøper oss Abit, ja, og så hjelper du han klart. Å holde hjula gående rundt i sin bedrift også. Mm. Utenom det så er vi selvfølgelig også sponset av Vertifix. Ja, og dette er ja, ganske spennende firma. De er jo en gjeng håndverkere som gjør veldig mye forskjellig arbeid. Mm. Det er jo spesielt innenfor byggebransjen som de holder på mest. Og de er en gjeng ansatte som begynte egentlig med at Thomas Flesvik, som er en gammel MMA-kompis av meg, han startet et firma med bare 60 000 eller sånt i startkapital. Mm. Og i fjor så gikk det firma med, jeg tror det var 7,5 millioner i omsetning. Så det økte ved ganske mye, og Thomas vet hva han driver på med når det gjelder business. Og så hjelper det mennesker som da kanskje ikke så lett får jobb andre steder, som kanskje har droppet ut av skolen av en eller annen grunn, ikke har klart å få seg en helt formell utdannelse. Ja, det er det de har satset på da, å ta inn gutta på gulvet da, som sliter med å kanskje lese og sliter med å skrive ordentlig. Kanskje folk som sliter med å få seg en jobb på grunn av at det intervjuet er litt vanskelig hvis du ikke klarer å ordlegge deg riktig. Mm. Og da har de gitt gutta en sjanse, og gutta har da vist seg å være formidable og en utrolig bra arbeidskraft, og de er stolte kult. Av bedriften de jobber i. Så Vertifix, de ikke bare leverer gode produkter til deg hvis du trenger mennesker i byggebransjen, men de trenger også ansatte. Det gjør de. Så hvis du som hører på nå trenger en jobb, og kanskje det har vært litt vanskelig i covid-tidene, og kanskje du til og med er en person som sliter med å få deg jobb, det er ikke alle det ligger like lett for, da tar du kontakt med Vertifix, og så kan du se om kanskje det blir en jobb på deg der, hvis du prøver litt. Og så er den på Instagram, Vertifix_insta er adressen der. Og det som er litt funny med Thomas da, er at han faktisk driver et annet firma også, sammen med Mike Persmerganor, som dere kanskje har hørt i podcasten. Det er han krigeren som dro ned fra Telemarksbataljonen. Han meldte seg ut der,
reisen etter Mosul i Irak for å krige mot IS et par veldig år. Veldig spennende episode, altså. Syk episode av podcasten. Og Thomas hørte den episoden og tok kontakt med Mike, og nå driver de inn som heter Nordarm, hvor de leverer faktisk sånne bukser og klær og sånt nå, som er sånne tactical klær til å bruke i krig, da, rett og slett. Ganske sjukt. Men det er Vertifix. Gå inn og sjekk der hvis du trenger jobb eller trenger noe arbeid utført. Yep. Så er det Gartner-grossisten, som er vår mest, hva skal jeg si, det er en sponsor som er litt sånn i gråsonen. I hvert fall mine reklamer ender opp med å bli i gråsonen. Ja, en eller annen merkelig grunn så drar du det dit hver gang. Ja, det er litt rart, for den driver jo egentlig bare med, altså de er en Gartner-grossist. Det er dem. Og da lurer mange på hvordan klarer du å få det til å bli i gråsonen. Men jeg klarer det hver gang. Hver eneste gang, Kai. Ja, og det er så rart, for at altså, de selger jo jord, de selger gjødsel, de selger lamper, de selger sånne drivhus, små drivhus på et par kvadratmeter som du setter opp akkurat som et telt. Og da tenker alle, hvordan kan det være kriminellt? Nei, det er jo ikke kriminellt å selge jord. Alle skjønner jo det. Det er ikke kriminellt å selge et brekkjern heller, men du kan jo bruke et brekkjern til jævla mye rart hvis du er litt rar. Eller hvis du tenker litt utenfor boksen. Yep. Og sånn er det med Gartner-grossisten også. De fleste bruker det til å selge det, eller dyrke tomater, eller chili. Yes. Men så er det noen der ute som dyrker cannabis, ja, som ikke er lov. Gjøre. Og det vet jo for eksempel Andreas Møller her, at det ikke er lov. Det er jo strenge paragrafer mot det i Norge. Og det er også som jeg sa med brekkjerne. Du kan kjøpe deg et brekkjern og gjøre innbrudd, men det er jo selvfølgelig ikke noe smart eller lov. Og det samme gjelder Gartner-grossisten. Du kan bruke disse produktene til jævla mye rart, men vi vil anbefale at du bruker dem til å dyrke tomater. Men det er tomater. Som jeg alltid sier, ikke hør på Kai, hør på Daddy. Dyrk tomater og dyrk agurk og dyrk chili, for det er digg. Ja, ikke gjør som mange ulovlige folk gjør der ute, og ikke dyrk cannabis. Å, herregud, Kai. Nå sier jeg ikke, er ikke jeg et bra forbilde nå? Du kommer aldri til å bli et bra forbilde, Kai. Okay, da. Det er derfor du har med meg. Men om 4-5 år, når dette her er lov i Norge overalt, det har jo begynt å bli sånn medisinsk og sånn. Så er det fortsatt dumt. Så er det fortsatt dumt, for du vil ikke røyke bort livet ditt. Helt riktig. Du vil drekke det bort, sånn at staten tjener penger. Å, Gud hjelper. Neida, men i hvert fall, skal du dyrke tomater, så er det Gartner-grossisten, som holder til på Skoppum. De er oppe fra 10-18 hver eneste dag, eller hver eneste hverdag. Vil jeg presisere. Og så er den på nettet, gartnergrossisten.no. De er jo helt klart Norges største på den type produkter. Da. Så det er bare å gå inn dit. Der kan du rygge varebilen din nå, fylle hele varebilen med ventilasjonspumper og telt og gjødsel og dyrke tomater og bare utklassere de som selger tomater til Kiwi. Eller dyrke andre ting. Det velger du selv. Jeg måtte bare dra det inn altså, for å gjøre det litt spennende. Og så er det en ny, sånn, litt sånn uglesett sponsor. Det er ikke ny da, det er gpsradar.no. Ja. Men det er også lovlig, faktisk. Ja, og det er egentlig litt bra, fordi at jeg tror det skaper et fokus på å kjøre penere i trafikken. Det gjør kanskje det. I hvert fall sånn, hvis det piper hele tiden i den gps-radaren, da, ja. Så kjører du litt penere, for du vet at det er en kontroll. Og det er jæklig viktig, for det dør alt for mange mennesker i trafikken. Ja, jeg er helt enig. Det skal vi tenke på. Vi har blitt flinkere da, den statistikken går skikkelig nedover. Ja, og det er veldig bra. Ja, men i hvert fall GPS-radar, det er en dings i bilen din som piper før det kommer en beltekontroll, eller radarkontroll, eller fotoboks, som gjør at du slipper den jævla bota når du kjører 10 kilometer for fort. Yes. Og jeg har slippet masse bøter ved å ha den i bilen min, men her om dagen så glemte jeg å flytte den over i firmabilen, og da fikk jeg bot. Det er litt rart, for du kjører jo vanlig som en kjæringkai. Jeg gjør det, vet du, men det er sånn det er. Plutselig så er det en 40-zone eller 30-zone, og så glemmer du oss, og kjører du 10 for fort, så får du 2,500 i bot. Og det er jo, altså, for 2,500 så kan du ha GPS-radar en stund, altså. Yes, det kan du. Så i hvert fall, gpsradar.no, de gjør at du ikke får flere bøter i trafikken, og hvis du får en bot, så dekker de den bota di innen 24 timer, for de har noe som heter botgaranti. Bruker du kodeord Ottar når du sjekker ut av nettbutikken, så får du selve GPS-radaren til halv pris. Gratulerer med dagen. Aldri mer bøter. gpsradar.no. Bra reklame der. Og så har vi jo en sponsor til, det er jo han kjære Alexander som holder oss med studio. Det stemmer, og han driver et selskap som heter lettpå.net. Jep, han lager dritfete hjemmesider. Ja, og det er en fast pris i måneden, i stedet for en stor pris for å lage siden og serverkostnader og alt. Så, dønn gratis, og de har egne designere, dritflinke programmerere, lager fete sider til en lav kostnad. Ja, lettpå.net. Yep. Du hørte det her først. Så er det gameon.no. Gameon.no. Og de selger luft- og gassvåpen, turutstyr, kniver. Du kan bruke kniv til hva som helst.
Men jeg anbefaler deg at du bruker i skaven til å spikke. Skal du på tur, så er det der du drar for å dra, ikke? Det er der du går for å kjøpe turutstyret ditt. Ja, da blir du aldri sur. Da blir du aldri sur. Nei. Også selvfølgelig, de er jo, de, også når, du, når jeg sier luftvåpen, da, så blir alle sånn, ja, men jeg skyter jo med skikkelig rifler, og det er bare tull. Det er ikke bare tull de nye gassvåpene. Nei, det er presisjonsvåpen. Det kan jeg si deg med en gang. Jeg har et våpen derfra som nesten koster 20 000. Mm. Og jeg har sett noe, nå er ikke jeg så god til å skyte, men jeg har sett andre skyte med samme våpene på YouTube og deler et papirkort i to på 300 meters avstand. Så det er, vi snakker liksom våpen som er ekstremt presise og utrolig god kvalitet. Og det er ikke sånn litt lett luftvåpen som bestefaren din hadde i garasjen. Vi snakker skikkelig tunge, gode våpen som må smøres og pusses akkurat som et ordentlig våpen. Mm. Og det pumpes opp ved hjelp av en kompressor som setter trøkk inn i kammeret med sånn PCP-teknologi. Og i andre land så jakter de faktisk dyr med sånne våpen. Det er ikke lov i Norge, men det forteller jo litt om hvor kraftig disse våpenene her er. Da. Så gå på game-on.no, så kan du sjekke ut selv. Mannegruppa Ottar-medlemmer som bruker kodeord Ottar2020 når de sjekker ut av nettbutikken, får 15% avslag i hele butikken. Mm. Og det er bare å gå inn. Det er en sånn skikkelig mannebutikk, og det er jo selvfølgelig medlemmer av mannegruppa Ottar dette her også, så det er bare å gå inn for å støtte gutta. Ja da, når vi var på fisketurkai, så hadde jo du på deg klær fra gameon.no. Ja, du så jo riktig som andre ut, du. Altså det som er det syke, altså en ting er at man ser bra ut da, for det gjør man jo selvfølgelig med den type klær, men det er jo sånn når det begynner å regne da, i vinkel liksom, og det bare spruter regn, så er du klin tørr på innsida. Du tenker at det her blir jo ikke bra, jeg kommer til å bli klissblaut, men med den type klær og sånt nå der, så er du dønn tørr etterpå, og det betyr jo alt å kunne legge seg inn i teltet og være tørr da. Ja. Nå hadde ikke vi så uflaks på turen vår, men meg og en kompis av meg, vi var på Hardangervidda, og vi fikk 14 meter vind i sekundet, og full regn og alt sammen. Det var ikke bare å fiske flue da, skal jeg si det. Så det. Men i tillegg til gameon.no, så er vi sponset av Stout Barberstue i Tønsberg, og de har også internettadresse stoutbarber.no, og de holder til i Asker også. Jep, og de har også kvinnelige barberer. Stemmer, de har fått én kvinnelig barberer, tror jeg. Men i tillegg til det så har de en hel hev av staute menn som klipper skjegg helt sinnssykt bra. Folk ser ut som modeller alle mann når de kommer ut av den butikken her. Drøbak pakketsliper også, Arons bedrift. Han trenger støtte mer enn noen gang nå, så hvis du har lyst til å få gulvet ditt slipet av den gjengen der, så tar du kontakt med Drøbak pakketsliper, og de sliper i hele Norge, faktisk. Du riper, vi sliper. Den venter du på å si da. Selvfølgelig. Ja. Da har vi kommet gjennom alle ukens sponsorer, så da skal vi litt mer inn i Andreas Møller sitt felt, som er selvfølgelig paragrafer og trening. Ja, paragrafer og trening er vel for å si det veldig kort, men her er det mye tips som man kan dra nytte av. Altså. Og det er altså vanlige advokater har mye tørrgreier og sånt nå, men her føler jeg det er ting som vi alle har nytte av for å kjøpe og selge boliger og den type ting, er noe som vi alle i løpet av et liv kommer til å gjøre. Mm. Og vi alle kan fort gå på en smell, altså. Det kan bli dyrt. Så nå skal dere få introen, og så er det Andreas Møller etterpå. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Yes, nok en søndag, nok en episode av Mannegruppa Ottar podcast. Ja. Og denne gangen her så blir det jo ganske spennende, og da har vi et tema som vi egentlig aldri har vært inne på før, Daddy. Ja, og det er litt kult. Det er egentlig det, og til deg, Andreas, velkommen til podcasten. Jo, takk for det, takk for at jeg ble invitert. Ja, altså det jeg har tenkt egentlig på å ha deg en god stund, for det, altså, ikke bare er du en advokat som i seg selv er et spennende tema, det, altså det er noe jeg kan ekstremt lite om, men du har jo på en måte vært liksom mannegruppas medlem som er advokat og har hjulpet oss i en del saker. Da. Mm. Hvor lenge er det du har vært med i mannegruppa nå, du og Andreas? Det husker jeg ikke, men jeg lurer på ikke. Jeg ble meldt inn en gang at det ble lyst til å dukke opp ting fra mannegruppa der. Ja, det er greit nok det. Det var jo stort sett, det folk la ut var jo uskyldige ting stort sett. Ja. Det var damer i bikini med god helg og mye bilspørsmål. Det er mektig, veldig mye prat om bil. Ja. Og så plutselig så, var det masse greier i media en periode, og da tenkte jeg det var da det trykket var om at folk skulle melde seg ut, men jeg tenkte det er jo nå det begynner å bli moro her det begynner å bli interessant, så nå må jeg jo se hva dette her er for noe. Nå er det jo masse om det i media, så dette må jeg gjøre meg opp min egen mening om.
Og da tenkte jeg, hvorfor ikke bli værende? Hvis noen forteller meg at der skal du ikke være medlem, så tenker jeg at det er opp til meg å bestemme det. Ja. Så jeg har liksom blitt værende her. Jeg er ikke den mest aktive der, men det hender det er noen tråder som er interessant. Og ja. Plutselig var det noe rart med bilen min, lagde en rar lyd, og da var det jo rett inn på mannegruppa 8 her. Der er det jo sikkert 3000 mekanikere, så fikk jeg raskt svar på hva det var for noe. Da. Det var jo bare noe grus som har lagt seg bak en felg. Da. Men, ja, det har jeg gjort en gang også. Ja, ikke sant? Så det er jo det er ikke noe gærent til å være med der. Da kan du se, Karl. Mannegruppa hjelper. Mannegruppa hjelper, det ja, kan det du ikke se. Tullende, så hender det folk har juridiske spørsmål, og ja. Så kan de sende meg en privatmelding, da, så kan jeg prøve å hjelpe til beste evne. Ja, det er jo helt rått. Vi har jo hatt mye brukt for deg. Ikke bare sånn, altså, det har jo vært spørsmål og ting og tang så, som vi har spørt deg om ting, men sånn som når Aron også måtte sitte, så var jo du en naturlig representant for han i starten, og du fikk jo han, det var jo en situasjon hvor han ble sittende inne i Nord-Norge, hvor de gjorde et forsøk på holden over helgen, så vidt jeg forstod. Mm. Og etter en liten samtale med deg da, så slapp jo han ut på et par timer da, så det var jo en sinnssyk jobb det der. Jeg prøvde i hvert fall, sånn innledningsvis, så sa jeg til Aron at er det noe, så kan du ringe oss, så får vi se hva vi får til. Ja. Så etter hvert så ble jo saken større og større og mer og mer omfattende, og i og med at straff ikke er det jeg er spesialisert på, så tok jeg en prat med Aron om det, at hvis det blir tatt ut tiltale her, så kan det være greit at noen andre overtar stafettpinnen. Ja, det er nok lurt, og det er jo forskjellige felt innenfor advokatyrket også, akkurat som det er i alle andre yrker. Da. Men, så hva er det du er spesialisert innenfor? Jeg har jobbet ganske bredt tidligere, så jeg jobbet med veldig mye forskjellig. Jeg har vært liksom potet, som har tatt liksom alt mulig rart. Men så etter hvert så har jeg spisset det mye inn mot tvister etter omsetning av eiendom. Ja. En typisk eksempel, ikke sant? Du kjøper en bolig som blir presentert som velholdt og godt vedlikeholdt. Mm. Og så viser det seg at tidligere eier har bygd badet selv og vært inne i sikringsskapet og ordnet litt. Og ikke fortalt helt om det, og så tenker jeg at dette her er ikke bra. Da er det vi kommer inn på banen. Det er det vi jobber mest med. Eller saker mot ting som eiendomsmegleren kanskje skulle ha opplyst om, eller ting som takstmann kanskje skulle ha sett, så kan man gå direkte på de. Og så det er mye bolig og eiendom. Er det spennende? Jeg synes det. Jeg synes jo juss er spennende. Det er mange, mange fagfelt som jeg kunne tenkt meg å jobbe med. Men eiendom og de tvistene der, de fant jeg ut at det synes jeg var veldig ordentlig. Og så det, jeg først satt i gang og fikk ballen til å rulle der og fikk mye klienter på det, så var jeg liksom ikke i tvil om at dette er min nisje, dette er det jeg skal jobbe med. Men, jeg jobber litt med arbeidsrett og sånn nå, men det er mest eiendom. Hva er det med jussen som gjør jussen attraktiv? Altså, du har jo et sett med spilleregler som alle skal følge. Altså, alle har jo en oppfatning om rettferdighetssans, ikke sant? Og målsettingen bak jussen er jo at man skal ha klare spilleregler, og at man skal oppnå rettferdighet. Så jeg har jo alltid hatt en utpreget rettferdighetssans. Mm. Og så er det litt det å kunne hjelpe folk. Nå har vi, som på det området jeg jobber, så er det jo folk tegner boligkjøpeforsikring. Det har etter hvert blitt vanlig, og tidligere så var det ikke det et tema, men så har du selgere som selger eierskifteforsikring. Mm. Og da er det jo spesialiserte advokater for et forsikringsselskap som du møter, og det å liksom kunne hjelpe forbrukeren der, da, mot liksom de store forsikringsselskapene, det er noe som appellerer til meg. Jeg synes det er moro. Det kan ikke være lett, jeg tror. Nei, det er klart, det er et stort maskineri man går opp mot, det er det jo. Men så samtidig så er det litt moro når du kan se at den jobben du gjør har en innvirkning. Hvis noen kommer til oss og sier at ok, vi har fått beskjed fra selgers forsikringsselskap om at nei, du har ikke en sak, du har ikke krav på noen ting. Nei. Eller ja, du kan få 100 000 kroner, det er det du har krav på basta. Hvis vi da gjennom en prosess ender med at de får det mange dobbelte, så er det klart det er moro, det er gøy å se resultatene av eget arbeid. Ja. Så det er moro når liksom, du føler at vi kan skape en merverdi for kunden. Mm. Og du ser liksom at du kan se et avslagsbrev, og så kan du liksom lese at det er feil, det er feil, det er feil. Ja. Men det er vi da. Og du kan jobbe mot en prosess for å sikre at folk får det de har krav på. Mm. Det er moro. Er det mange i ditt felt som jobber og spesialiserer seg på boligtvister og sånt, eller er du litt alene der? Ja, det er, du kan si, tidligere så var jo disse sakene ble liksom spredt utover. Ja. Den lokale advokaten tok testamentet, han tok skilsmisseoppgjør, han tok barnefordeling av det, og så tok han disse avvendingssakene mot typisk av protektorforsikring, eller Claimslink, som håndterer på vegne av noen forsikringsselskaper. Da. Det er en gruppe forsikringsselskaper som får hjelp fra Claimslink. Ja. Så da hadde du spesialiserte advokater på den ene siden, og så hadde du generalister på den andre siden. Og det gikk, det kunne gå begge veier. Ofte så gikk det selgers favør der. Mm.
Ja. Så etter hvert så kom det jo da et produkt som heter boligkjøperforsikring, der det var forsikringsselskapet på andre siden som sa, vet du hva, dette går ikke, vi må ha et tilsvarende produkt på andre siden. Dette er et marked for. Mm. Så man har innoboforsikring, villaforsikring, så har man en rettshjelpsdekning der. Mm. Da kan du få dekt inntil 100 000 kroner mot en egenandel som er på sånn 20% og en fast pris, da, greit nok. Men den har jo ikke blitt justert opp, så etter hvert som inflasjonen har gått opp, prisen har gått opp, så har den summen stått på det samme. Mm. Altså, husk på tidligere så var det ikke moms på advokattjenester engang. Nei. Så det produktet der, liksom, du kommer liksom ikke vei med en lang rettsak. Hvis du har et eierskifteselskap på andre siden som trenerer og bruker mye ressurser, så forsvinner de pengene før du kommer i mål. Ja, ikke sant. Så boligkjøperforsikring, som jeg har ikke noe tilknytning til de selskapene, men det er, og det skal jeg være ærlig på, det er et godt produkt. Ja. Hvis du kjøper i hvert fall en dyr bolig, hvis du ikke har masse midler i bakhånd hvis UL skal være ute, så er det en god forsikring. Mm. Det er det. Men da kommer det jo inn aktører på den siden der da. Mm. Og så er spørsmålet, hvorfor skal da folk bruke oss når du har en boligkjøperforsikring og de har et team med advokater selv? Og svaret mitt er at hvis du får god bistand, så skal du ikke det. Da har du gratis advokat gjennom disse selskapene som selger boligkjøperforsikring. Men så er det slik at du kan ikke ha en kundemasse hvor 100% er fornøyde. Ikke sant? Du har noen som får beskjed om at vi mener du ikke har en sak. Mm. Og da er det viktig at de har en uavhengig aktør som de kan gå til og få en second opinion. Mm. Ikke sant? Vi hadde en sak, for eksempel, det var noen som hadde kjøpt et litt eldre hus. Ja. Der var huset var fullt av rotter. Altså, det var i vegger, det var i etasjeskiller. De åpnet opp i taket på kjøkkenet, og det raste ut ekskrementer og rottelik og det som var. Æsj, altså. Og de hadde da gratis advokat gjennom boligkjøpforsikringen, som sa det at her står det i egenerklæringsskjema at det er spor etter gnag fra rotter i vaskerommet for 5 år siden. Eller ja, det var noen år siden. Det var kanskje 2-3 år siden. Og da mente de at da er det opplyst om det, og da er dere overtatt risikoen for det, beklager. Det koster 1 million, men dere har ikke krav på noen ting. Ha det bra. Vi avslutter saken, vi hjelper ikke videre. Fy faen. Og det tenkte de at det er vi ikke så sikre på om det er riktig. Vi vil ha en second opinion på det. Mm. Og da er det som vår nisje da, å tilby det. Da kommer de til oss, og vi ser på saken, og jeg sier at dette er en underkommunikasjon. Så det er ikke påregnelig at hele huset skal være et eneste stort, bokstavlig talt rottereir, fordi noen skriver at det er spor etter rottegnag på et vaskerom for noen år siden. Det er ikke sant. Så vi undersøkte litt grundere, fikk en eltaksmann til å se på elanlegget, og ofte så gnager jo rotter på ledninger og gnagestykker, isolasjon og gjøre mye skade på bygningen. Da. Så vi gjorde noen undersøkelser og viste det seg at der var det mye feil på elektro også. Mm. Så begynte de som å balle på seg. Og enden på viset var at de fikk da rett i underkant av 700 000 i et forlik etter at vi saksøkte forsikringsselskapet. Det er sykt bra da. Så det er, liksom, det er sånn, en sånn eksempel. Mm. En annen sak også, der hadde de fått tilbud om 500 000. Det selskapet hvor de hadde tegnet boligkjøpforsikring sa at det mener vi er et godt tilbud, det burde ta. Mm. De ville ha en second opinion hos oss før de takket ja til det. Vi så på det og tenkte at det høres snaut ut. Her bør undersøkes nærmere. Og enden på viset var at de fikk, hvis jeg husker rett, så var det rett i underkant av 2,5 millioner. Okay, det er såpass. Det er forskjell, altså. Det er 2 millioner opp, liksom. Ja, så det er klart at, skal ikke jeg si at kom til oss, så skal vi trylle frem en ekstra million til deg. Men det er klart, det er viktig at det er en uavhengig aktør som folk kan gå til, hvis ikke de vil slå seg til ro med et avslag. Ja, og rett skal være rett, da. Ja, og så er det selvfølgelig, folk bytter jo advokater. Det er ikke alle som er fornøyd med den advokaten de får tildelt av ulike årsaker. Mm. Og da er det greit å kunne gå eksternt. Og så er det noen som tenker, hør nå her, dere har solgt meg en forsikring, dere har allerede fått betalt. Ja. Hvordan vet jeg at dere ikke bare er interessert til å avslutte saken min rast for å holde kostnadene nede? Mm. Sånn rent prinsipielt, jeg sier jo ikke at de som selger disse forsikringene og de advokatene som jobber der tenker slik. Men det er en sånn prinsipiell interessekonflikt der. Så noen tenker at vi føler at vi ønsker en ekstern advokat. Mm. Og da står det i disse forsikringsvilkårene at velger du en ekstern advokat, og selskapet mener at dette er en sak som kan føre frem, så skal de dekke det som heter offentlig salærsats. Da. Så fint. Det er en sats på 1080 kroner i timen nå. Den blir justert hvert år. Ja, det er jo ikke, altså, i forhold til de summene du nevnte i sted, så er jo det en ganske liten greie å betale da, en advokatregning. Altså det som jeg tror folk vegrer seg over i Norge, da, når vi snakker om advokater, så tenker man, å fy til helvete, dette her,
dette blir dyrt, liksom. Mm. Men når du da kan spare millioner, mm. eller få tilbake millioner når du på en måte blir lurt ved et salg eller kjøp, altså du kan vel ikke bli lurt av et salg, men i hvert fall et kjøp, da, så kan jo det fort være verdt den kostnaden en advokat koster. Ja, altså, du kan også kombinere disse forsikringene, ikke sant? Ja. Så se at du tegner boligkjøpeforsikring, de dekker nesten 1100 i timen pluss moms, ja. Og det som ikke dekkes der, det får du dekket av inneboforsikringen, ja. Opp til 100 000. Når du kombinerer de to forsikringene, så ser du at da holder det stort sett en rettsak. Ja. Og hvis den forsikringen går tom helt på tampen, så ja, men da har du i hvert fall, fått avklart at da er det såpass med summer som står på spill at det er verdt å ta den lille regningen selv. Ja, jeg skjønner hva du mener. Og når vi tar en sak for retten hele veien, og det blir et forlik, ofte blir det forlik. Mm. Når man først tar ut søksmål og kjører på, så ser vi at ofte så blir selskapene interessert i å løse saken i minnelighet. De er heller ikke interessert i å bruke masse ressurser på en sak i tingretten og lagmannsretten og så videre, hvis de ser at dette her faktisk bør løses. Ja. Men du må ofte legge litt press på det. Mm. Men da har vi liksom, da kan vi se at det blir en merverdi. Altså de utgiftene du betaler til oss er langt mindre enn det du sitter igjen med i ettertid, hvis vi velger å gå videre. Men det er klart, vi kan aldri gi noen garanti. Det hender jo selvfølgelig at dommeren ikke er enig med oss også. Men ja. vi har en veldig god track record på de sakene vi tar inn for retten. Ja, så det er høyere vinnprosent enn taperprosent. Ja, på de sakene vi tar inn for retten, har jeg ikke noen statistikk på det, men det er vel heller en 80% enn 50. Ja, men da er det jo ganske... hvis man føler man har en sak, da så går det vel an å ringe inn til dere, og så sjekke om det høres riktig ut for dere å gå rettens vei. For det er vel mange ganger at man føler selv at ja, shit, dette skal jeg ta til retten og alt sånt. Og så tar man og prater med en advokat, så har man egentlig ikke noe sak allikevel. Ja, det hender det. Og det hender vi sier til folk, send en oppsummering av saken din. Bare gi en sånn kortfattet oppsummering, send den på e-post, så får du en gratis innledende vurdering på det. Ja. Og hvis vi tenker at her er det noe som bør ses nærmere på, eller som vi bør gjøre mer med, så kan vi inngå en avtale på det, og så setter vi i gang. Men det hender jo selvfølgelig at vi ser på det og sier at vet du hva, her har forrige advokat gjort det som er å gjøre. Det er en riktig vurdering, den er vi enige i. Men da har du i hvert fall fått en second opinion da. Ja. Da har du fått en uavhengig vurdering, og da er det kanskje lettere å slå seg til ro med det, med at ok, greit, her har jeg dessverre ikke krav på noe. Ja, for det er vel også sånn at advokater, altså uavhengig felt, så har vel advokater også en etisk plikt på å si fra til en klient dersom man ikke har en sak. Ja da, det har man. Men det er klart at ofte så er det sånn skjønnsmessige vurderinger, og det er bevisvurderinger. Det er litt sånn i advokatbransjen at alle som ringer inn, så høres ut som en kjempesak, men så må du vente litt til å høre hva motparten sier før du kan konkludere med at den er det. Det er sjelden du får sånne fasitsvar. Det var en foreleser en gang som sa det at hadde jussen vært sånn at du bare kunne slå opp i loven og finne svaret, så hadde vi ikke trengt flere tusen advokater i Norge. Da hadde du tenkt noen få bibliotekarer som bare slo opp. Mm. Så det er ikke så lett. Det er ofte mange sånne skjønnsmessige momenter som veies mot hverandre, og så må du klare å trekke ut liksom hvilke argumenter og hvilke momenter er det som veier tyngst, og hvordan er det, som det totale bildet ser ut. Ja, for det er jo litt av poenget. I loven vår, vi har mange paragrafer som liksom veldig enkelt svart på hvitt skal si dette er greit og dette er ikke greit, men det er vel en grunn til at det finnes masse, er ikke forskrifter, man kaller det forskrifter til lovverket, som skal utdype hver enkelt paragraf og si hva er det man mener med den paragrafen, for eksempel. Og så kan det være store skjønnsmessige vurderinger innenfor en paragraf. Så veldig mange av bestemmelsene er også skjønnsmessige. Mm. For eksempel har du i håndverkertjenesteloven ikke sant, bestemmelser om at arbeidet skal gjøres på god fagmessig måte. Ja, men hva pokker er det da? Ja, så må du lese masse rettspraksis, da, ikke sant? Så dommere sier at ok, når det gjelder våtrom så skal det i hvert fall være sånn. Mm. Når du legger et tak så skal det i hvert fall være tett, og så har du krav på noe mer enn forskriften? Forskriften er jo et minimum, ikke sant? Hva hvis du kjøper en bolig som markedsføres som eksklusiv, høy standard? Ikke sant? Så hva har du krav på da? Har du krav på feilfri bolig? Kanskje ikke. Er det en nybygg etter bostadoppføringsloven, eller er det brukt bolig? Ikke sant? Den svaret på det spørsmålet, det kan slå veldig ulikt ut, avhengig av hva du har kjøpt. Ja, det er jo sykt mye å sette seg inn i, men da forstår jeg at det går fort mange timer på pulten med å sette seg inn i hver eneste sak. Da.
Hvor lang tid er, en gjennomsnittlig boligtvist tar for deg da? Snakker vi 100 timer på en sak gjennomsnittlig, eller er det... Det blir liksom å spørre hvor stor er en fisk. Ja, så det er veldig forskjell fra sted til sted. Ja. Men jeg pleier å si, hvis vi skal en sak innenfor, hvis vi skal en sak som ender med dom, så går det stort sett 50-70 timer. Ja. Det kan fort gå 100 timer altså, med jobb. Ja, ikke sant. I litt større saker. Ja. Men det er klart, hvis vi leser gjennom en sak og ser med en gang at dette er ikke noe jeg ville gått videre med, så går det fort. Ja. Men da skjønner jeg, sånn som du snakket i sted om at det kunne være flere millioner man kunne få igjen da, hvis man blir skikkelig lurt i saker, og da er jo ikke en 100 000 kroners regning for en advokat egentlig mer enn en brøkdel av den summen man kan få igjen hvis man, hvis man har en skikkelig sak. Da. Det er relativt sjeldent at klientene mine får en regning på 100 000, for som regel så blir det meste dekket av forsikringene. Ja. Ja. Men som du sier, hvis det er en stor sak med blanka til lagmannsretten, for eksempel, så er det klart at da kan det jo bli mer. Ja, men hvis man ser på det litt med andre øyne, da, når vi nevner nå et beløp, da, for eksempel 100 000, da, som er selvfølgelig vilt mye, for alle oss nå bare plukket 100 000 ut av lomma, så hadde mange av oss hadde antageligvis landet på kredit bare der, ikke sant? Men hvis du setter det litt i perspektiv, da, når du for eksempel byr på et hus, da, så er jo ikke 100 000 noen ting. Hvis du skjønner hva jeg mener, når du er i en budrunde, så går 100 000 ganske fort, og spesielt i Oslo og Bergen og Trondheim og byer hvor det er litt boligpris, så er 100 000 bare en brøkdel av hva du gir for boligen din. Ja. Og da når det blir for eksempel et bad som lekker eller et eller annet, da, så ser jeg egentlig på det som en ganske liten greie når du, midt i den budrunden, hvis du har det i bakhodet, at når du blir lurt eller et eller annet sånt, og 100 000 opp eller ned, er hva du kanskje ville bydd uansett da, eller kanskje enda mer også. Ja, det kan du si, og så er det som jeg sa innledningsvis, så har du boligkjøperforsikring og inneboforsikring, så er det egenandelen på inneboforsikringen. Ja. Den er på 20%, så er det klart at hvis vi tømmer den da, så er det som 20 000 kroner, pluss den egenandelen som er vanligvis rundt 3-4 000. Ja. Så lenge begge forsikringene løper og alle timene blir dekt, så er det liksom det området der du ligger i. Ja, så da er det jo egentlig, for å være helt ærlig, ganske lite beløp da, og lite risiko egentlig, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det kan du si, men det er klart, tar du en sak inn for tingretten, og du bruker en ekstern advokat, så må du selv dekke utgiftene til motpartens advokat hvis du taper. Ja. Så taper, hvis du hadde saksøkt meg og tapt, så må du jo dekke mine advokatutgifter i tillegg til dine egne, og det dekker ikke forsikringene dine. Så det er klart, man skal ikke bare kaste alt inn for retten og se hva man sitter med. Man skal ta en vurdering av det først, og vurdere det man har å hente ut av saken opp mot den risikoen da, som det er å kjøre en sånn prosess. Men la oss si da at motpart da, har en advokat som koster tidobbelte da. Skal man liksom betale, la oss si at man taper den saken da? Nei, det er noe bestemmelse om det i loven, at du skal dekke motpartens omkostninger i den grad det er rimelig og nødvendig. Ja, ikke sant? Så klart, velger du å bruke den dyreste advokaten du finner, så er du fritt til å gjøre det, men det kan godt være at tingretten, eller retten, det er jo ikke nødvendigvis bare tingretten, men når de avgir sin vurdering av saksomkostningsspørsmålet, så kan de si at ja, men de kostnader du drar på deg her, de kan ikke lempe alle de over på motparten. Her blir det overkant dyrt. Ja, ikke sant? Ja, så det er såpass rettferdig system, altså. Ja, da. Det er godt å høre det, da. I hvert fall sånn, jeg er jo litt i samtale med noen advokater om å få gruppa vår opp igjen. Ja, jeg tror det er det. Og det er jo en risikosport. Veldig aktuelt tema. Ja, litt risikosport. Jeg skal ikke gå så heavy inn i det før vi går skikkelig public med det, men vi driver jo og leker litt med det i disse dager. Så det kan bli spennende. Veldig spennende. Hvordan vi skal gjøre dette her, om det blir en full rettsak, eller om det er verdt risikoen. Jeg vet ikke hva man kan ende opp med å tape i en sånn type sak. Det kommer litt an på hva som er vanlig markedspris for advokattjenester på det rettsområdet. Ja. Og så er det klart hvor mange dager i retten blir det, hvor omfattende er dette her, hvor mye forberedelser er det kreves. Så det er klart at det kan fort bli... Du fort kan ryke på en par hundre tusen for å ta en sak inn for ting i retten. Det er ikke så helt uvanlig. Nei. Men klart, har du da advokatforsikringer som dekker 150-170, så er ikke dine egne advokatutgifter
skal du kunne ha en viss kontroll på. Ja. Så skal du alltid kunne kontakte advokaten din og høre hvor mye er det taksameteret står på nå. Ja. Men motpartens advokatutgifter, de kan du fort få liksom, slengt til fleisen i domsform. Ja, ikke sant. Hvis du ikke har tenkt deg nøye om før du går til retten. Ja. Så man skal ikke ta lett på det. Nei, ikke sant. Nei, den saken i seg selv er jo veldig betent, da, men jeg føler vi kjemper den litt i ytringsfrihetens navn. Og jeg at det er liksom litt større enn bare meg også, og om det skulle ryke noe jævlig, så får vi bare kronerulle den. Ja, da må vi ut på og tigge litt. Da må vi ut og tigge litt, ja, rett og slett. Da. Men igjen, det, for meg da, så føler jeg at det er en ganske viktig sak når man fjerner bare mannegruppa, egentlig uten å ha noe særlig godt grunnlag for det. Det er en ekstremt viktig sak. Vi har jo hatt episoder om det tidligere. Og det er også, ytringsfriheten vår, det er jo noe av det absolutt viktigste i demokratiet vårt. Jeg klarte ikke å prate direkte engang. Men når du tar bort det, det synes jeg er skummelt. Fordi at da begrenser vi friheten til enkeltmennesket. Og hvis det skal bli så enkelt å begrense friheten til en stor gruppe mennesker i et samfunn, og det blir en aksept for det, da er vi på et farlig spor. Det er, alt av sånne farlige ting starter med aksept av små endringer, og desto flere endringer vi aksepterer, plutselig så er vi på et sted vi ikke vil være. Mm. Og det synes jeg er kjempeskummelt. Ja, jeg er helt enig, og det er derfor jeg føler vi må ta den kampen der, og det kan jo ende stygt. Altså, jeg antar at Facebook har ganske bra advokater i ryggen, for å være helt ærlig. Jeg har inntrykk at de har råd til å engasjere dyktige advokater. Ja, altså det, men er ikke det litt et sånn tankekors, det du prater om akkurat der nå, at det handler om å engasjere de dyreste og de beste advokatene, de som har størst team, som kan bruke mest mulig tid på å gå inn? Altså, dette er loven. Altså, loven skulle vært lik for deg og for meg, uavhengig av hvor stor pengepungen min er, tenker jeg. Ja, det er klart, når man ser på sånne amerikanske advokatfilmer og serier, så er det klart, ting settes jo veldig på spissen. Det gjør jo det. Og det er klart, som jeg sa nå, de sakene vi har, mellom 50 og 100 timer, da, la oss si det, for en rettssak, det er overkommelig for en advokat, det. Så disse sakene hvor liksom, du blir begravd, som ser på TV, at plutselig så er det noen som hører sånn lyden av en lastebil som backer opp, og så sier motparten, her er alt bevismaterial du ba om, og så får du liksom hele den der lastebil-lasse med 30 000 dokumenter dumpa i fanget. Det er litt sånn, jeg sier ikke at det ikke har skjedd opp igjennom, men det er klart det er forskjell på å saksøke tobaksindustrien i USA, og på å kjøre en sak fordi det var fukt i toromsen din på Torsholm. Altså akkurat det der med å få oversikt over saken og så videre, det er noe greit. Men det er klart at det er et... Det er sterke økonomiske krefter på spill. Det er klart at for forsikringsbransjen har en veldig stor interesse av at du ikke skal få veldig mye penger for det badet ditt. Fordi det er veldig mange bad som det går mye feil med. Ja. Og når du legger sammen alle de der, så blir det mye penger ut av det etter hvert. Ja. Og det er en del metoder som disse eierskifteselskapene bruker, som jeg er kritisk til, og det vet de utmerket godt selv at jeg synes. Ja. Og det kan jeg godt prate litt om. Det er liksom, det er ikke alle som tør å ta den fighten og si det høyt, men det vi ser da, det er en del sånne kjepphester som de rir. Mm. Blant annet så når du prater med advokaten i forsikring som selger eierskifteforsikringene, så sier de ofte ting som for eksempel, en sånn klassiker gjenganger, det er at dreneringen den skal leve i 20 år. Ja. Det er jo bare tull det. En drenering skal ikke ryke etter 20 år. Nei, det hørtes jo litt tidlig ut. Altså, veldig tidlig. Det er jo liksom ikke snakk om et par sko. Altså, vi snakker drenering til et hus, liksom. Og så ser man litt på det, og så sier jeg, hvor har dere det fra? Nei, det er, så viser det til en sånn levetidstabell da, som Sintorf har lagd. Her står det 20-60 år, står det den. Mm. Og mange advokater har liksom tenkt, ja, nei, men da, det stemmer vel det da. Mm. Så liksom har man sånn naiv tillit til hverandre. Så ser du nøyere på den tabellen. Det må du gå an og se på den tabellen. Mm. Sintorfs levetidstabell, og så går du inn på den. Så ser du i den tabellen, så er det står ganske mye interessant, det er som de aldri nevner noe om. Blant annet så står det at den skal ikke brukes på konkrete bygningsdeler. Mm. Så den levetidstabellen der, den ble laget på bestilling fra Statsbygg i sin tid, for mange herrens år siden. I Statsbygg, det, ikke sant, da sitter du på tusener av kvadratmeter med eiendom, som de også leier ut videre. Så må de vite, hva er det kostpris på den svømmehallen her, da, eller den skolen her. Hva er det kostpris på? Den blir gjennom hele byggets levetid. Mm.
Sånn, hva er det vi må ta i leie for å gå i null her? Mm. Som man liksom gjennomsnittsberegner over en lang periode. Og da sa Statsbygget at 60 år, det er det lengste vi trenger. Mm. Så begynte de da. Og da liksom har de forholdt seg til det. Så det er det den er ment til, og det står inn, og du skal ikke bruke den i det hele tatt på konkrete bygningsdeler, for da skal du ta en konkret vurdering. Mm. Så det er ikke sånn at en drenering skal gå inn i tabellen, den skal være så lenge, og vinduet skal være så lenge. Og så, det er ikke den den er brukt til. Og så står det også noe interessant inn. Den står inni den, så står det, du har et intervall liksom lavt, middels, høyt. Mm. Og for eksempel dreneringen kan ta den. 20, 40, 60. Ja, når er det 20, når er det 40, mm. når er det 60. Og spør du eierskifteselskapene, så sier de ofte ting som, når du kommer innenfor dette intervallet, så er det påregnelig at det ryker. Nei, det er ikke det som står. Det som står er, du skal se i en tabell inni tabellen, om det er lav, middels eller høy kvalitet mm. på bygningsdelen, og om man blir utsatt for lav, middels eller høy slitasje, mm. eller høy belastning. Middels godt konstruert bygningsdel, så blir du utsatt for middels belastning, så skal du gå inn i langt intervall. Mm. Det er ganske lett å se. Og da ser du en middels god drenering, utsatt for middels påkjenning, 60 år levetid. Mm. Men allikevel står det og sier 20, 20, 20, 20. Ja. Ja, det er helt sinnssykt. Og de vet at det er feil, ja. Men de gjør det likevel. Men de vil jo tjene penger. De vil at dommerne skal tro at det er 20, mm. og så vil at den skal gå under radaren, og for de mange nok dommer på 20, så bruker de det. Jeg husker jeg sa, jeg skal ikke nevne navnet på noen av de altså outer her, eller ikke firma, men jeg var på et kurs, og da var det en advokat høyt opp i et av eierskifteselskapene som tilfeldigvis satt ved siden av meg. Og vi har en hyggelig tone for så vidt, og prater, og så sa jeg det, men når jeg har laget en egen mal på det der med den levetidstabellen, så er det for jeg får det i alle brevene deres. Da må dere slutte med det der. Ja. Og så, dere vet jo det, så jeg at det er ikke, det er jo sånn og sånn, skal tabellen forstås, det står jo i tabellen. Mm. Må dere kutte ut det der. Og så dunker han meg i skulderen, så flirer han, så sier han, herregud av Møller, jeg vet jo det jeg også. Men nå har vi klart å lure domstolene så mange ganger, at nå kan vi snart bare vise til rettspraksis, og nå trenger vi ikke den der fordømte tabellen lenger, vet du. Kan vi bare vise til rettspraksis, nå har vi lurt så mange domstoler. Og det var akkurat det han sa. Og så flirer han godt da. Og da sitter jeg og tenker at, seriøst, er det så kynisk? Tydeligvis. Ja, men samfunnet vårt er jo kynisk, vi må jo ikke være blåøyde. Altså, det er jo sånn hele veien. Og jeg hadde, akkurat der skal jeg bare gi en liten shout-out til Trygg Forsikringsselskap, for de var i hvert fall mot meg, jæklig kule. Forrige huset mitt så fikk jeg vannskade eller vannlekkasje rundt den ene pipa i taket. Og de sendte ut takstmann, og han ga en takst på 15 000 kroner. Nei, det var bare å flekke på litt maling og sånt. Og da ristet snekkeren min på huet, og så sier han, nei, bare få sparket han ut. Og så hørte vi bare hva han sa, og så ringer jeg til Trygghet og sier, hvis dette her er greia dere skal levere, så da går jeg til retten med det med en gang. Men da sa de med deg at, nei, samme det, vi bare ser bort fra han, bare send med regning på alt, og ta bilder og dokumentere det. Så de var faktisk veldig ordentlige. Men jeg har jo jobbet i forsikring selv også. Og det du nevnte noe på det i sted, og de takstmennene setter ting veldig lavt. Det handler jo bare alt om penger inn og penger ut, altså de vil tjene mye penger. Men det er klart, litt bra gjør de jo også, for de betaler ut til noen også. Ja da, men det er klart at, og det er ulike bransjer og ulike, mm. ulikt opplegg. Så, men det er klart at, du husker på, noen selskaper sitter blant annet og håndterer pensjonssparingene til folk. Ikke sant? Hvis de da er kjipe på en skade som koster et eller annet sted mellom 10 og 20 000 kroner, og de etter hvert mister kunder på det, så kan det være dårlig business. Men la oss si at du bare selger ett snevet forsikringsprodukt, da kan det slå litt annerledes ut. Mm. Vi ser jo at de som selger eierskifteforsikring, det er jo ikke disse store, altså Gjensidige selger det ikke, Trygg selger det ikke, Storebrand selger det ikke. Og hvorfor tror du det? Jeg er ganske sikker på at de selskapene der, de selger veldig mange ulike typer forsikringsprodukter, og de vet at skal vi tjene penger på å selge forsikringer for boligselgere, så er vi nødt til å betale ut så mye penger at da taper vi. Alternativt er at vi må kjøre et spill som gjør at vi får så mye negativ PR, og da kan vi glemme å få kunder på noen av de andre produktene våre. Ja, det er. Og derfor har du selskaper som de som selger eierskifteforsikring, protektorforsikring, de skal slutte med det nå, skal ut av det markedet. Og så har du som, for eksempel Amtrust International i Dublin, ikke sant? Mm. De skal jo ikke selge deg noe særlig andre produkter i Norge, så vidt meg bekjent. Da, nei. Så for å tjene penger på de produktene her, så er de nødt til å legge seg på en linje som jeg mener, og det er min subjektive oppfatning, jeg mener at de er 100% innforstått med at de leser rettspraksis og dommer slik de vil lese dem, og tolker dem på den måten som passer dem selv, men også at de bruker
takstmenn og bruker tabeller på en måte som de vet ikke stemmer. Mm. Og det ser vi særlig, det har det vært mye mediefokus på også, de takstmennene som ofte blir brukt av disse selskapene her. Hvis du er til Trygg Forsikring, men de selger jo ikke eierskifteforsikring. De takstmennene som de ofte går igjen, de har en tendens til å sette påfallende lave tall. Mm. Og da har du en sånn avvendingssak, da, og du kommer inn en takstmann for boligkjøper da, og sier et tall, sier at den skaden har kostet 600 000, og så kommer det en da, fra eierskifteselskapet som de har sendt ut, og så sier nei, det koster bare 200. Så kan du tenke, jøss, det var stort sprik, men sånn kan det jo være. Folk kan jo være uenige. Mm. Når du ser da at den samme takstmann blir engasjert igjen og igjen og igjen, og alltid legger seg på en tredjedel av det alle andre gjør, så begynner du liksom å tenke at jøss, her er et mønster. Ja. Og Forbrukerrådet lagde jo en rapport om eierskiftebransjen, og der skrev de jo det rett ut, at det er veldig påfallende at da var det protektorforsikring, sender den samme takstmann fra Drammen, land og strand rundt, for å taksere, i stedet for å bruke lokale takstmenn. Ja, helt sykt. Og de hadde en undersøkelse der, hvor de sa at boligselgere er veldig fornøyd med produktet, og jeg tenker, skal du selge bolig, så bør du tegne boligselgerforsikring. Eller eierskifteforsikring har jeg omtalt det som, det er det det har hett til. Nå heter det boligselgerforsikring. Ja. For det er veldig, altså det kan være skjulte mangler der som du ikke aner om. Du har kanskje kjøpt det brukt og solgt det videre brukt. Mm. Du aner ikke hvem som har oppført det. Du aner ikke hva de som eier det før deg har gjort inn i veggene. Mm. Så produktet i seg selv, det er bra. Mm. Men det er klart at de som kjøper bolig da, og møter disse folkene i retten eller får avslagsbrevene, de var ganske irriterte. Og det sto i den rapporten til Forbrukerrådet, som er noen år, par år gammel, at de var spesielt takstmennene. Til disse eierskifteselskapene var de spesielt opprørt over. Og det er klart, da går det igjen. Så det vi ofte har gjort er å si det at disse som vi kaller for verstingene, eller disse som vi ser at har veldig mange oppdrag for eierskiftebransjen, og vi har sett rapporten og sagt at, vet du hva, dette her oppfatter vi som rene bestillingsverk. Dette er ikke holdbart. Da pleier vi bare å si til eierskifteselskapene at de får det ikke, de råder vi kundene våre til ikke å slippe inn. Nei. Men det er litt morsomt du forteller om det her, for det du sier nå er jo det at altså, han nevnte det, ja, nå har vi fått rettspraksis på dette her sånn. Ja, så nå slipper vi, for dommerne har jo rettspraksis på det. Så tenker jeg, i en sak, ja, du er advokat for en som da føler seg forulempa, ja. Mens det eierskifteselskapet, de har jo sine advokater igjen. Ja. Dem sin jobb er jo å gjøre best mulig jobb for sin klient. Ja. Er det ikke litt viktig at det kanskje dommerstanden da? Dommerstanden bør jo da læres opp litt i hvordan man skal bruke ting, og hvordan, altså, er ikke dommerstanden klar over det her sånn? Burde ikke de vært, altså, ok, da må de lære noe om da, en sånn tidstabell da. Skjønner du hva jeg mener? Du kan si at dommere avgjør jo sakene på bakgrunn av det advokatene legger frem. Mm. Så vi har en dom fra Borgarting lagmannsrett fra 2004. Mm. Den var veldig god. De gikk inn og så på, da var det en annen levetidstabell, men da gikk de inn og så på den, og gikk grundig gjennom tabellen i premissene sine, og sa rett ut at sånn og sånn er den. Dette har de ulike sakkyndige forklart seg om. Så konkluderer de med at en drenering fra 80-tallet skal normalt vare i minst 40 år, eller skal vare minst 40 år, normalt vesentlig lenger. Mm. Så der har du en dom som liksom går i dybden på det. Mens en del andre dommer, så bare legges det til grunn et tall uten at det er noe sånn langt resonemang eller lang forklaring bak for hvorfor retten kom til det tallet. Mm. Da tenker jeg at de advokatene som representerer boligkjøpere må rett og slett bare gjøre en jobb der da. Skal du representere boligkjøpere i disse tvistene, så må du liksom gå inn i dybden, gå inn i disse levetidstabellene og utfordre en del av de premissene som selgersiden ønsker å ha som sånn etablert faktum. For det er ikke riktig. Og det du kan si, våtrom, der er det masse rettspraksis på det, at liksom rundt 20 år er det bad ment å vare. Mm. Det er bare tull. Ja, det ja, jeg synes det er veldig lite ut. Sintef har jo kommet med flere skriver, de sier at dette stemmer ikke. Altså et forskriftsmessig bad fra 80-tallet var jo ment å vare i hvert fall en 40-50 år. Mm. Altså folk river det ofte etter 20 år fordi flisen ikke er ikke i stil. Ja. Det er ikke den stilen man vil ha lenger. Man skal ha freshere farger. Ja. Badet har gått ut av mote. Mm. Men at badet liksom skal, at membranen skal ryke og sluket skal måtte tas etter 20 år, det stemmer rett og slett ikke. Altså. Nei. Men det er liksom, det leste jeg litt igjen, det var en som skrev en masteroppgave om det, og skumleste jeg litt i den. Det reiste et interessant spørsmål, hvordan skal vi forholde oss til at rettspraksis har lagt seg på et åpenbart feil faktum? Så hvilken dommer er det som da først vil tørre å gå ut og si, vet du hva, jeg vet at det er en hel bunke med rettspraksis på det, men det er fortsatt feil. For det er ikke et godt konstruert bad, et forskriftsmessig konstruert bad skal vare lenger enn 20 år. Mm. Sånn er det.
20 år er alt for kort, ja. Tenkte jeg. Og så hva det koster å pusse opp et bad, og da kan man begynne å regne hva det koster deg i året, da, hvis det er så lite som 20 år det skal være. Jeg vet ikke hvor mye det koster å pusse opp et bad, men vi snakker jo fort 200 000. Ja, ja, ja. Kanskje mer. 200-300 000 for et sånn middelstort bad med... Ja. Med grei standard. Da begynner det å bli ganske dyrt i året, egentlig, da, hvis man skal drive og ha det i 20 år. Da, det er jo helt dustete. Men det høres ut som sånn ordentlig lurer i hele den bransjen der, og da er det jævla viktig at man på en måte da kan kontakte et menneske som kan hjelpe deg hvis du havner i en sånn tvist på grunn av at man sier 20 år. Da. Altså, jeg tenker drenering er jo nesten enda sykere, hvis man tenker på hva en dreneringsprosess innebærer i dag, og med norsk arbeidskraft, og hva det koster å ha menn med gravmaskiner ute og grave og alt det der rundt et hus. Hvis det bare skal vare 20 år, altså før i tida så kunne man jo ha dreneringer i 100 år nesten, ja. Altså det er jo ikke samme type drenering som vi har i dag, men du skjønner hva jeg mener. Jeg har hørt, nå er ikke jeg teknisk fagkyndig, men jeg har hørt taksmenn som sier det, at en drenering kan godt vare 100 år. Ja. Altså, det spørs jo selvfølgelig helt an på om man har gjort det riktig, om du spyler røret ved likeholder, og så er det litt selvfølgelig beliggenheten. Mm. Har du en skråtomt på Vestlandet, så får du en annen belastning enn hvis du har en flat og fin tomt med gode hellingsforhold. Så det er mange faktorer som spiller inn, men det er ikke uvanlig at en godt bygd drenering kan vare 100 år, etter hva jeg har forstått med forhold om at jeg ikke er bygningsingeniør. Nei, altså du ser jo gamle hus som ikke er drenert i det hele tatt, som aldri har hatt problemer med fukt, selv om de har kjeller og sånt. Nå. Så det er jo alt det avhenger jo selvfølgelig av, holdt jeg på å si, vær og vind og plassering. Da. Men når vi snakker om drenering og grunn og sånt, nå, så hadde vi jo et skikkelig sånn jordras borti Gjerdum. Ja. De sier Gjerdum, de som bor der, men det er vel Gjerdrum. Gjerdrum, ja. Ja. Men altså, i den type sak, hvem er det som tar kostnaden? Altså, der ryker jo med en hel havhus, og ofte så gjemmer forsikringsbransjen seg rundt et eller annet sånn latinsk ord de bruker på naturkatastrofer. Forsmasjur. Bruker de det der, eller hvem er det som betaler for... Naturskadevernforbundet. Ja, der har jeg inntrykk at forsikringsbransjen er innforstått med at her må vi ut med en del penger, og at de gjør det. Så klart så kan man vurdere. Du har jo noen av disse husene som er litt sånn i gråsonen. Ja, du kan flytte tilbake, men vil du egentlig det? Der kan det jo selvfølgelig oppstå en del tvister i ettertid. Men det er klart, hvis du har et av husene som ligger nede i hølet der, så tror jeg ikke forsikringsselskapet ditt nekter på det, hvis du har forsikring på det. Jeg har jobbet i forsikring et år, og solgt forsikring faktisk for Trygg. Og på husforsikring så har du en liten del av premien, nå husker jeg ikke helt, det er noen få hundrelapper, som alle selskaper har, det ligger i enhver husforsikring. Det går til Naturskadefondet. Og de er statlig drevet. Så, okay. Og de er alle pliktet til å gjøre det. Så det bare går og ruller og går, så det er jo enormt stort. Og på alle sånne store naturkatastrofer som det, så er det fondet som går inn og dekker store deler av skadene. Så vi har en del ordninger for det der. Det er mye vær i Norge. Det er mye vær i Norge. Så det er, og vi har et... Helt åpenbart et behov for å kompensere de som plutselig ser at elva tok både hovedhus og fjøs. Men det er jo det, akkurat du kom på først, det er veldig spennende, fordi at det er jo den situasjonen nå der oppe på Gjerdrum, hvor faktisk en del sier at dere kan flytte tilbake til huset, enda vi vet at området er bygd der sånn. Ja. Og så var det et annet spørsmål som reiste. Burde ikke utbyggerne visste om noe av det her på forhold, altså med dagens teknologi, altså det er jo ikke så lenge som det er bygd, så hadde de såpass mye instrumenter og målemuligheter og sånt, som de kunne vite at dette her står på utrygg masse. Har ikke de noen form for ansvar, de der sånn... Skal jeg være litt forsiktig med å gå inn i detaljene i den saken? Ikke forsiktig. Så ikke skyte for mye fra hofta der. Nei, men altså, men for eksempel sånn generelt sett, har de ikke ansvar? Ja, det utover det jeg har lest om saken der da, så tok utbygger. Når han søkte, så er det jo selvfølgelig skal kommunen vurdere om det skal gis byggetillatelse eller ikke. Og der har jo de sine arealplaner, og de har jo da sånne risikokart og det ene med det andre. Men der var det slik at han, utbyggeren der, etter hva jeg har forstått, så engasjerte han geoteknikere som undersøkte området. Og så har du NVE, som er statlig, som da skal gi noen føringer og gi noen bistand på det. Som han sa, og jeg har ikke noen grunn til å betvile det, så følte han alle de rådene som ble gitt, og gjorde alle de undersøkelser som det offentlige stilte krav om, og fulgte alt det til punkt og prikke. Og utbygger her, etter hva jeg har forstått, jeg har jo noen familie som bor i Gjerdrum, og han, utbyggeren her, etter hva jeg har forstått, så har han selv bodd
i det området, ja. Hvor det raset har gått. Okay. Så jeg tror ikke han har spekulert i noe der. Så, og det er klart at det må jo være helt grusomt for han, ja, som har bygd dette her i god tro, og, ja. Og jeg har ikke noen grunn til å tvile på det. Og så ser han liksom den katastrofen. Så etter hva jeg har forstått, så har han gjort alt det han har blitt bedt om. Men som sagt, jeg kjenner jo ikke detaljer i den saken utover det jeg har hørt i media. Men jeg vil jo kanskje rette et kritisk blikk til det offentlige her, da. De har jo en plikt til å undersøke. Men så er det jo spørsmålet, ikke sant? Hvor mye får man undersøkt? Du sier at man har metoder, og man kan gjøre geotekniske undersøkelser, men det er jo tydelig at det er jo åpenbart at den konklusjonen om at dette var trygt ikke stemte. Ja, det raste jo også, jeg skal ta bare skyte inn en ting, det raste jo en bru på Holmestrand i Vestfold, ja. På grunn av nesten samme greia, at grunnen var så utrygg at bare hele veien raste liksom. Men det som jeg synes, det henger vel litt sammen med det vi snakket om i stad i Gjerdum, eller jeg sier Gjerdum, jeg får en kompis som bor der som sier Gjerdum, som er liksom skikkelig nede med Gjerdum, da. Men Gjerdrum da. Men jeg tenker på sånn, hvis de bruker da force majeure som... Force majeure? Ja, force majeure. Er det fransk? Det er helt sikkert fransk. Ja. Når du bruker den da, så kan du jo på en måte slippe unna et krav om erstatning, eller hva jeg skal kalle det for, eller utbetaling da. Du kan si at du har forskjellige sånne ansvarsgrunnlag. Ja. Altså det alminnelige erstatningsrettslige prinsippet i Norge, altså du, for å få erstatning da, ja. Så er det fire vilkår som må forelegge. Ja. Du må ha et ansvarsgrunnlag, noen har gjort et eller annet som utløser ansvar, gjort eller unnlatt, og så må du ha et økonomisk tap, det er jo åpenbart, ja. Og det økonomiske tapet må stå i noe som heter adekvat årsakssammenheng, altså må være sammenheng mellom det som utløser skaden og det økonomiske tapet. Mm. Og den sammenhengen må være ikke for far-fetched. Altså, jeg kjører på en fyr i et fotgjengefelt, og han ikke fikk løst inn lottokupongen og tappte 20 millioner. Det er ikke adekvat, altså, det er for far-fetched, ikke sant? Mm. Men det må være en sånn sammenheng mellom ansvar og økonomisk tap. Det er jo greit nok, det er noe som folk flest kan forstå. Og så har du en del unntak, ikke sant? La oss si at du ikke får levert en vare, du har en kontrakt på levering av et eller annet. Det kan være hva som helst. Og så er spørsmålet, hvem sitter med ansvaret hvis du ikke kan levere? Og en ting er, hvis det er din skyld, du drakk deg full og fikk ikke levert, det er din skyld. Ja. Det er det vi på juridisk språk kaller kulpa. Ja. Så du har gjort noe klanderverdig. Du har gjort det med vilje, eller du har vært uaktsom, og så videre. Og så har du liksom et nivå over det, da kan man si at du er fri for ansvar for alt som ikke ligger innen din kontroll, sånn kontrollansvarsregel. Det du kan kontrollere, det har du ansvar for. Det er en kontrollansvarsregel. Så noen kontrakter er bygget opp etter det. Og så har du en kontrakt som sier at, eller så har du et prinsipp som sier at, ok, du kan fri deg for ansvar for såkalt force majeure, som dere var inne på. Og det er typisk at en kontrakt som sier at du skal ha krav på ditt og datt, hvis så og så inntreffer, med mindre det skyldes force majeure. Og hva er det? Det er typisk sånn, det ligger liksom i ordet, det er en force, altså det er en kraft, majeure, stor. Mm. Men det er da typisk hendelser som du ikke har mulighet til å kontrollere. Så du har klanderverdighet, og så har du et nivå over, da kan du frita deg kontrollansvarsregel, og så har du force majeure, det er ting du ikke engang har kontroll over. Og det er typisk epidemi, sant? Det er jo typisk nå med pandemien, korona. Ja, ja. Du kan ha naturkatastrofer. Du hadde jo det, da kom jo den på spissen med den der askesky-problematikken, når folk satt aske fast på Island og så videre. Og da kan flyselskapene si, ok, har vi tatt inn i vilkårene våre, har vi tatt inn en ansvarsbegrensning for force majeure, vulkanutbrudd, det er ikke noe vi kan kontrollere. Krigsutbrudd er et sånt annet eksempel. Ikke sant? Ja. Men jeg tenker på da, sånn som for eksempel i Gjerdrum, da, hvor det raste en hel havhus. Hvis du da er rammet og har en forsikring, hvem får, altså du snakket om et fond her i stad og sånt da. Naturskadefond. Ja, men la oss si at Ola Nordmann mister hus og hjem og alt som er. Hva faen er det man gjør da? Altså da er man, hvem, altså noen må jo dekke det. Du må jo ha et sted å bo. Altså. Det er jo litt derfor du har tegnet forsikring da. Ja, ja, det er det jeg tenker på da. La oss si at jeg har puttet 10 millioner et hus. Det er livssparingen min. Og har lån oppe til øra. Og så raser huset, og så har jeg fortsatt 15 000 i måneden i lån som blir trekket. Huset er borte. Det er veldig enkelt. Hvem er det som betaler det? Liksom? Det er forsikringsselskapet. Det fungerer veldig greit hvis det skjer med deg. Da. Jeg har jo solgt det, så det vet jeg noe om. Ja. Huset ditt brenner opp, fullstendig opp, alt er vekk. Huset er, la oss si det er fra bygd på 1960-tallet. Og du har fullforsikret huset ditt, da er det sånn, da går forsikringsselskapet inn, de bygger et helt nytt hus til det, samme størrelse, bare til dagens standard. Ja. Så om det hadde kostet, la oss si, 100 000 å bygge i 1960, og det koster 10 millioner å bygge i dag,
så får du det nye huset. Ja, men det som er litt spennende da, er at det er jo hvis du har krav på forsikring. Men vi, i force major, eller hva det heter for noe, jeg klarer aldri å få det riktig. Vi, altså, i de tilfellene så fraskriver vel forsikringsselskapet seg ansvar for utbetalingen, sånn at du får jo egentlig ikke bygd huset ditt på nytt. Hvis det er sånn force major ved naturskade, så er det naturskadevernfondet ja, som går inn. Så hvis vi ikke hadde hatt det fondet i Norge, så hadde du egentlig måtte betalt 15 000 kroner i 25 år for noe du ikke har, og så hvordan i helvete skal du få råd til et nytt hus når du må betale et lån på 15 000 kroner i måneden? For det var jo litt trøbbel rundt det. Det var jo en flom for noen år siden, og da gikk det jo en del skader og sånt på eiendom og hus. Ja, nesten og sånt, hvert år. Ja, men dette var, jeg husker ikke hvor det var. Men det, ja, jeg vet, du mener storflommen i Norge i 2016. Nei, det var bare noen få år siden. Ja, vi var kanskje i 2016. Ja, jeg tror du et eller annet sånt. Og da, da er det jo det som dekker det, og da er jo alltid litt sånn der, ja, nei, jeg mener at så mye blir ødelagt, så det blir jo litt sånn avveining det også da. Ja. Men vi har gode ordninger for så å dekke det også. Ja, men hvem er det som betaler? Det er staten som har. Altså, vi har et såpass godt innarbeidet system på naturkatastrofer at vi har et eget fond i Norge. Det er imponerende. Det visste jeg ikke. Ja, men det er jo det som gjør kanskje Norge litt bra da. Vi er ganske gode på veldig mye. Tenk deg den i USA. Ja, da er du fukt skikkelig altså. det vi jobber mye med er jo typisk disse her kjøp- og salgssituasjonene da. Mm. Det blir litt sånn annen problematikk igjen. Mm. Du kan si sånn en sånn sak som jeg tenker at kan være litt interessant med tanke på det at du har forsikret huset ditt. Mm. Det er jo den situasjonen hvor se at huset ditt brenner. Mm. Og så kommer forsikringsselskapet inn og sender etterforskere eller sender teknikere og ser på det her. Og så sier de at nei, dette har du satt fyr på selv. Mm. jeg har jo ikke jobbet veldig mye med akkurat den problemstillingen, men det kan jeg si, hvis det er noen, hvis det mot formodning skulle være noen der ute som tenker at det er en grei måte å slite med å selge huset ditt og tenker at det skal være en grei måte å hanke inn penger på. Det er vanvittig gode metoder for å avdekke om et hus har begynt å brenne. Ja. Og de, jeg har sett på noen av de politidokumentene, så jeg tenker liksom blir utrolig imponert over de metodene de har for å etterforske det der. Ja. Men jeg har pratet med noen ekstremt dyktige eltaksmenn som sier at en del av disse brandene som folk blir beskyldt for å kanskje ha satt på selv, så kan det faktisk tenke at det er feil i elanlegget. Mm. Og der er det ikke alltid at svaret er så gitt. Og jeg har hørt om folk som har liksom fått beskjed fra forsikringsselskapet, du får ikke en krone av huset til å brente, og by the way, så er du politianmeldt for forsikringssvindel. Vær så god, så står du der. Og jeg har hørt om folk som da har fått eltaksmann til å se på dette her, og sagt at, vet du hva, her kan det faktisk være at det har vært en feil i elanlegget som du ikke kan noe for, og det er det som er årsaken. Da trenger du dyktige fagfolk, på elektro. Jeg vet at det er et firma som driver med brandetterforskning, Jon Henrik Lere etter han, som på en måte har tatt litt tak i akkurat den spesifikke problematikken. Jeg tenkte at her kan det være mange som får livet sitt ødelagt på feil grunnlag. Ja. Men det vi jobber mest med, aller mest, det vi får mest henvendelse på, det er jo disse her kjøp- og salgssituasjonene. Mm. For det er spørsmålet om hvem skal bære ansvaret for dette, er det kjøper eller er det selger? Ja. Egentlig, det kan jo dukke opp så mye situasjoner hvor man trenger for eksempel en advokat i løpet av et liv, at det er jo helt sykt, men har du mye nabotvister med grenser på, altså i forhold til karter og sånt, eller er ikke dere så veldig inne i de? Ikke så veldig mye. Jeg har ansatt en kar, jeg har ansatt flere, men han ene jeg ansatte nå, han har jobbet i plan og bygg. Så vi får inn saker som det er mye plan og bygg på, så pleier jeg å sende det til han. Ja. men det er altså grensejusteringer og sånne ting, det er noe en ting. Og så har du en sånn typisk gjenganger, det er naboen skal bygge hus og har lyst til å legge vei over min tomt. Ja. Hva gjør vi nå? Eller en annen situasjon, jeg har bygget et hus, jeg er nødt til å ta et par meter av nabotomta. Mm. Han stritter imot, hva gjør vi nå? Ja. Det er en sånn problemstilling som kan dukke opp. Der er det noen bestemmelser i loven som regulerer det. Ja. Hvor man kan, for eksempel så kan man si at ok, hvis det er vesentlig mer til nytte for den ene enn ulempe for den andre, så kan du faktisk få lov til å legge vei over annen manns tomt mot å betale vederlag, eller at man justerer tomten og sånne ting. Ja, så det er sånne problemer som kan oppstå, men vi har ikke, det er jo selvfølgelig en god del sånne hekkekonflikter og trær, mye av det reguleres jo i naboloven, men det er jo en del sånne ting også. Ja.
Men det vi har mest av, uten tvil, det er tvister mot utbyggere og mot selgere. Ja. Og det man kanskje skal være litt oppmerksom på der, som kanskje ikke alle tenker over, hvis du vurderer å kjøpe en bolig, det er jo gjerne den dyreste investeringen du gjør. Mm. Og det er en utbygger som driver et knøttelite AS. Du har et typisk sånn blindveien 1 AS, sånn, som vi kaller for single purpose-selskap. Ja. Selskapet har en funksjon, det er å bygge det ene huset, og så avvikle. Da bør du, jeg sier ikke at du ikke skal gjøre det, men da bør du være litt opps. For det som skjer da er at aksjeselskap, de får ikke tegne eierskifteforsikring. Eller altså, bedrifter får ikke tegne den eierskifteforsikringen. Nei, nei. Og da har ikke du et forsikringsselskap bak som du kan gå på. Så har jeg vært veldig, veldig negativ til eierskifteselskapene nå, men som jeg sier, det er en fordel for boligkjøpere også, det er at du er sikker på at du får, altså får du et forlik, eller du får en dom, så får du pengene dine. Det får du i hvert fall. Mm. Det kan man si. Problemet er hvis du har et lite aksjeselskap som da går konkurs eller avvikles, så finner du ut at det huset jeg kjøpte til 10 millioner må utbedres for 2. Ja. Dette var et nyoppført bolig, så det skulle vært tipp-topp standard, og der var ikke noe selskap lenger, nei. Det er avviklet. Ja. Det skjer jo det. Det skjer oftere enn man tror. Ja. Akkurat det du pratet om nå, det skjedde med en kollega med. Ja. Hun kjøpte et hus, det var da et AS bygd for å lage det huset og selge det. Masse feil og mangler, altså veldig faktisk enkle feil og mangler som er helt åpenbare. Og hun har slitet da i flere år faktisk i retten med dette her sånn. Vant til slutt, men vi ventet opp med å skulle få noe igjen, for som de sa, at han har ikke penger til å betale det. For han, det han gjør er å opprette bare AS, tar ut pengene, og så er han ikke holdt ansvarlig. Og så måtte han da ta til takke med langt lavere utbetaling enn hva som hun egentlig burde ha tatt. Og det samme gjelder jo både utbyggere, altså du har jo firmaer som kjøper og selger eiendom, kjøper, pusser opp, selger det, og så har du utbyggere. Så jeg tenker at det kan være lurt å ta en liten bakgrunnssjekk på de du kjøper av, men så har du tegnet eierskifteforsikring, så har du i hvert fall et selskap bak. Men ofte så skriver folk i egen erklæring at det er gjort av fagfolk og det er gjort av fagfolk. Ja, be om dokumentasjon da. Mm. Og er det noen som selger uten eierskifteforsikring, da vil jeg gjort noen undersøkelser, sørge for at det er penger å hente der. Er dette et nytt firma? Har de holdt på et år? Har de holdt på i 10 år? Hvordan er det med økonomien i selskapet? Ta noen sånne undersøkelser før du... For det er når du, som du sier med kollegaen din, når du plutselig da står der, så viser det at oi, det var ikke penger i det aksjeselskapet, og han som eidere, han er over alle hauger. Mm. Kanskje er ikke noe å hente der heller. Så er det ganske kjedelig. Nesten litt skummelt at ikke dette er strengere regulert fra myndighetens side. Ja, så du har jo bestemmelser i aksjeloven da, om forsvarlig drift. Mm. Men det skal veldig mye til for å holde, du har bestemmelser som sier at du kan holde de som sitter bak, altså styremedlemmer og andre, personlig ansvarlig. Men hele poenget med et aksjeselskap er jo at du ikke skal være ansvarlig for mer enn det du putter inn. Nei. Kjøper du aksjer for 100 000 kroner, så er det det du, liksom, du skal kunne risikere å miste, og ikke noe mer. Det er jo en av de geniale tingene med den selskapsformen, at det gjør det mulig for folk å investere uten å plutselig sitte med et kjempeansvar. Men ulempen blir jo at folk kan spekulere i det. Ja, slå seg konkurs og kjøpe opp dyre tjenester, slå firma konkurs, for da, du taper jo ikke mer enn hva du har spyttet inn, på en måte. Mm. Og det er regler om ansvarsgjennombrudd som gjør at du kan gå på personene bak, men det er et relativt trangt nåløy, det skal litt til. Det er på ingen måte en automatikk i at de som står bak blir ansvarlige for alle mulige feil og mangler. Det skal litt til, men det er ikke slik at du bare kan opprette et AS, og så er det tut og kjøre og gjøre hva du vil. Altså. Det er det ikke. Du, jeg kommer til deg før jeg skal kjøpe bolig neste gang. Ja, det kan du også gjøre. Ja. Så det er en del det er kanskje ting. Ikke så dumt det, altså, bare gjort det, og så kan dere bare sjekke dette her sånn. Ja, det kan du si. Det er også en mulighet å bruke det litt sånn preventivt. Ja. Mm. Det er litt lettere i dag enn hva det var for lenge siden, for nå er det jo sånn boligmappe, en digital boligmappe som følger med på hvert eneste hus, som du kan gå inn og altså sjekke hvem som har gjort forskjellige typer arbeid i moderne tid. Så du kan jo få en ganske god oversikt på egenhånd nå over hva som er gjort av elektrisk arbeid og hva som er gjort av håndverkerarbeid. Og bare med årene som kommer, så blir jo mer og mer og mer av huset ditt da oppdatert på boligmappa da. Jeg tenker jo da, altså, hvis jeg hadde gått til deg først da, og sagt at du, Andreas, jeg skal kjøpe meg et hus, kan ikke du bare sjekke dette huset? For du har sikkert langt mer peiling enn meg på hvor du skal gå på sånne digitale mapper, og hva skal du sjekke og sånt nå. Og så finner du at, ok, her er det faktisk ting som er litt sånn og sånn. Ja, presentere det for megleren eller for selger, da. Kanskje du får prisen ned på en måte. Samtidig så må du jo heve kvaliteten på alle de andre ledda. Kanskje ting blir litt tryggere da. Så man blir kvitt mer av problemene. Så man tar liksom tak i en del sånne ting. Nå har man jo boliger, nå selges gjerne med en tilstandsrapport, som er mye grunnere enn verdi- og lånetaks.
Men det er klart at en tilstandsrapport blir jo ikke bedre enn kvaliteten på takstmannen som har skrevet den. Mm. Men der er det også regler for at man kan holde takstmannen ansvarlig, og selger blir også ansvarlig for feil som medhjelperne gjør, altså takstmann og megler. Så er det også viktig å huske at den megler, når du får en salgsoppgave, så er jo den, med vedlegg, så blir du fort på 60 sider, ikke sant? Ja. Du sitter i en budprosess, det er korte frister, og så her har du en murstein med alt. Som, hvor pokker skal du begynne hen, ikke sant? Og der er det viktig å huske at det følger av eiendomsmeglingsloven, at megler skal ta alt det som er av viktig informasjon i de vedleggene, og ta det inn i selve den salgsoppgaven. Mm. Den der glossa blekka, nå er det ikke så mye, nå er det PDF-er da, og ikke så mye fysisk lenger. Det hjelper litt. Men selve der, som vi i anførselstegn kaller reklamemateriellet, med informasjon, der skal det stå det som er viktig. Mm. Og det har vi kjørt saker på meglere før. Fikk en avgjørelse nå mot en megler som ble dømt. Og der gjaldt det en bolig nede på Sørlandet, markedsført med flott strand. Ja, det var en flott strand, det var riktig det. Problemet var, og så sto det for så vidt at deler av eiendommen er regulert i fritidsformål, som er åpen for allmennheten og sånne ting. Men så sto det ikke klart og tydelig at det var stranda som var regulert. Mm. Så du kunne ikke gjøre hva du ville med den stranda. Du kunne ikke for eksempel sette opp en brygge og så videre. Og det er sånne ting som megler skal opplyse om. Mm. Jeg hadde en annen sak, der vant vi en sak også mot megler. Solgte en leilighet i Oslo. Og så nederst på side 52 i vedlegget, så sto det med liten skrift at du der vet at et byggeprosjekt, så det kommer en svær blokk rett borti her, rett ved siden av her, på nabotomta. Og det er sånn informasjon som boligkjøpere gjerne vil ha. Mm. Det blir en del støy, og det blir litt dårligere solforhold og sånne ting. Og da holder ikke at det står nederst på side 52 i et vedlegg. Det skal inn i selve salgsoppgaven. Mm. Og det er litt viktig, det kan få praktiske konsekvenser. Det er litt vesentlig opplysning, tenker jeg da. Ja, veldig. Den kanskje mest interessante saken jeg hadde på det, det var en sak på Romerike, der noen som kjøpte en bolig, det var masse feil med alt mulig rart. Og en av de store feilene, det var badet. Det kostet nærmere 400 000 å fikse. Mm. Men der var det utformet en tilstandsrapport som sa at dette badet her, det er helt katastrofe. Det er dårligste tilstandsgrad, det er TG3. Men den ble lagd en god stund før boligen var ferdig oppusset, så klientene mine kjøpte boligen og trodde at ok, men da har selger visst at her er det feil og mangler, og så har de sikkert rettet opp i det før de ferdigstilte det. For da var jo badet fortsatt i en sånn renovasjonsprosess. Mm. Men det var jo bare noe de antok da. Ikke sant? Det sa jo advokaten til eierskifteforsikring, at ja, men det har de antatt. Mm. Men det er jo ikke det som rent faktisk står. Så tenkte jeg at dette her er jo for ille. Og vi ble enige satt i rettsmekling og ble jo da enige med forsikringsselskapet til selger da, om veldig mange av punktene, men der ville de ikke gi en krone. Så ser jeg at vet hva vi gjør da. Da legger vi den saken her på is, og så går jeg gjennom salgsoppgaven, for der ser jeg i salgsoppgaven så står det ikke noe om at det badet der måtte renoveres fullstendig og ikke var i ordentlig stand. Der står det ikke at den er i tilstandsgrad 3. Det må du ned i selve tilstandsrapporten for å se, og det holder ikke. Så da rettet jeg krav mot forsikringsselskapet, mot megleren og mot meglers forsikringsselskap, der de har tegnet ansvarsforsikring, og fikk en telefon da etter hvert fra forsikringsselskapets advokat der, og sa ok, men hvor langt er dere fra hverandre? Hva må til for at vi, hvor mye penger, hvor mye med, hvis vi skal delta i spleiselaget her, hvor mye må vi spytte inn? Og da endte det opp med at vi fikk en løsning da, fordi de trådte inn og sa ok, greit, vi får slegge noen 100 000 i potten vi også, fordi her har ikke megleren opplyst om alt han skal opplyse om. Det holder ikke at du bare legger ved en takstrapport. Mm. For all del, jeg oppfordrer alle der ute til å lese alle vedleggene også nøye. Men det er ikke slik at man kan på en måte gjemme i anførselstegn bort informasjon inn i et vedlegg, og så vips, så sitter du der. Så det er en del forpliktelser man har som eiendomsmegler også. Mm. Man skal liksom løfte frem det viktige fra vedleggene og samle det i salgsoppgaven. Mm. Så det er en del sånne muligheter man har da. Når man som advokat skal se på disse sakene, så er det ofte flere forskjellige mål du kan gå på for å nå frem til riktig resultat. Faen meg jævlig rart når vi sitter og prater en time om dette her. Det er dritspennende. Ja, men det som er med eiendomsrett for eksempel, er jo da at alle bor jo et sted. Mm. Og veldig mange, flertallet kjøper jo antageligvis i Norge. Nå har ikke jeg sett noen statistikk på det, men
uansett om du leier en bolig, så er det noen som eier den. Mm. Og det vil alltid dukke opp tvister, og det er greit å vite litt grann hvem veier du skal gå når ting skjærer seg, og en eller annen gang så er det en sjanse for at det skjærer seg, og har hørt på en sånn prat da, det tror jeg er ganske sunt å være klar over at det er takstmenn der ute som jobber spesifikt for forsikringsselskaper som kanskje ikke har din beste... Hva skal jeg si, som har... Altså, har ikke lommeboka di i tanken, i hvert fall. Nei, det er ikke det de tenker på, at du skal komme godt ut av det. Det er en bransje, forsikringsbransjen også, som skal tjene penger, dessverre. Ja, og det der med disse takstmennene, det er jo ofte et stort stridstema. Mm. Når vi sier at den takstmannen der, han har dere brukt mange ganger, og det er en grunn til, han har vi ikke tillit til, han har sterke bindinger, så har vi en høyesterettsavgjørelse fra 2014 som sier at du har ikke noe krav, forsikringsselskapet har ikke noe krav på å komme inn i din private bolig for å undersøke ting. Så det kan du nekte. Da sier gjerne disse forsikringsselskapene at nei, får vi ikke tilgang, så nekter vi å behandle saken din. Da må du ta et valg. Og det vi ofte da gjør er å se, ok, har vi god nok dokumentasjon til at vi mener at du har krav her? I så fall, og hvis forsikringsselskapet da ikke vil samarbeide, sier at send gjerne en takstmann, få en second opinion, men det skal være en som det er mulig å ha tillit til. Mm. Klart som jeg sier, boligkjøper, de har kanskje gått ut på telefonkatalogen, eller gått inn på Norsk Takst, eller googlet takstmann Sandefjord, ikke sant? Og bare funnet en tilfeldig takstmann. Ja. De har brukt en som er nøytral og uavhengig. Hvorfor skal ikke forsikringsselskapet gjøre det? Hvorfor skal de bruke en som får 30 oppdrag i året fra dem? Som er... partnere liksom, nesten. Ja, som er praktisk talt nesten, som har vært av sterke bindere. Hva årslønn å si fra det forsikringsselskapet? Ja. Det blir jo gærent. Ja, det burde jo egentlig vært et sånn krav om at den personen den brukte da var fullstendig uavhengig, ikke hadde noe bånd. Ja, jeg klagde jo inn en eltaksmann en gang, som det er særlig to eltaksmenn som synes å ha nesten monopol på å få disse oppdragene fra eierskifteforsikringen. Jeg skal ikke nevne noen navn på dem, men det er de to. Det er disse to hver eneste gang. Noen ganger så er det kollegaene til han ene, men ellers er det stort sett de to som har 90% av alle oppdragene. Og det er en grunn til det. Selvfølgelig er det. Og jeg klagde inn begge to til reklamasjonsnemnda for takstmenn og fått begge dømt for brudd på det etiske regelverket. Ja. Og han ene svarte i tilsvaret, ryddig for så vidt for seg, han andre, han ble rasende og skjelte meg ut side opp og side ned, og skrev blant annet at han hadde tapt 100 000 kroner på at jeg anbefalte folk å ikke slippe den inn. Så tenkte jeg, men stopp en halv her nå. Hvis mitt firma alene, altså nå er vi fire ansatte, og det er jo noen andre advokater som også etter hvert har begynt å bli skeptiske, flere og flere blir skeptiske og begynner å stille krav til takstmennene, til eierskifteselskapene. Men fortsatt så har du jo, altså de store selskapene som selger boligkjøperforsikring, de har jo for vane å gi dem tilgang. Mm. Jeg har ikke inntrykk av at de pleier å stille krav og nekte å slippe dem inn. Så de aller fleste oppdragene så får jo han tilgang. Mm. Og hvis de får oppdragene hvor vi sier at han der slipper ikke inn, hvis det utgjør 200 000, hvor mye er han da egentlig får i alle de sakene hvor han faktisk slipper inn? Ja, ikke sant. Altså, hvor enorme summer er det han egentlig tjener på dette her? Ja. Det er jo et tankekors. Ja. Fy faen. Og jeg skal si at de to takstmennene der, når vi har nekta dem tilgang, så ber jo ofte da forsikringsselskapet, når de da blir saksøkt, så skriver de til retten og skriver og trøster og bærer om hvor urettferdige og slemme vi er, som ikke åpner døra for alle og enhver. Men poenget er at de har ikke noe krav på å få tilgang, så utenrettslig. Da må de gjøre noe som heter å begjære et bevisopptak. Mm. Det vil si at de ber retten om å ta et opptak av bevis. Det finnes det egne regler for i tvisteloven. Og det har de lov til. Det er greit. Det nekter vi dem ikke. Da har dommeren to valg. Enten så kan dommeren dra ut selv og undersøke sikringsskap og titte på downlights og gjøre den jobben. Ja. Eller så kan dommeren gjøre det eneste fornuftige, og det er å delegere dette her til en sakkyndig oppnevnt av retten. Mm. Så da velger de ut en fagmann, typisk da en eltaksmann, som da møter på veien av retten for å gjøre et oppdrag. Og da tenker jeg at det er en ryddig prosess. Mm. Og det har vi ingen problemer med. Så det er ikke slik at vi har noe å skjule for all del, men bruk en nøytral taksmann, og vil dere ikke det, så får retten oppnevne den da. Mm. Og da har de også da et sånt bevisopptak. Det er et rettsmøte, så da har partene lov til å være til stede, og forsikringsselskapets advokat kan være til stede og ser at alt går riktig for seg, og de har også lov til å stille med sin takstmann. Ja. Helt greit. Ja. Problemet for selskapet er jo da når den rettsoppnevnte avgir sin rapport, og den er mer eller mindre lik den som boligkjøper er engasjert,
Og så kommer selskapets taksmann med sin rapport, som er på under halve beløpet. Så skriver vi til retten, som, ja. Kjære Oslo tingrett, hva var det vi sa? Ja. Dette er grunnen til at vi ikke slipper den inn. Ja. Og da, liksom, for det er noen jeg har hørt dommer også si det at, ja, men sånn er det, boligkjøpere, de har sin taksmann som legger seg sikkert for høyt, og så legger selger seg siden seg litt for lavt, og så er sannheten et sted i midten. Så, men hvor har du det fra? Ja. Altså boligkjøp, hvor ofte er det du har bruk for en eltaksmann? Mm. Og det er kanskje en gang i livet det, når du har kjøpt den der boligen fra helvete. Mm. Er den ene gangen du har bruk for en skadetaksmann. Mens han som møter for eierskifteselskapet, hvor mange oppdrag har han i året? 10, 20, 30, 40 oppdrag i året? Ja. Så du kan ikke sammenligne de to i det hele tatt. Nei, overhovedet ikke. Og boligkjøper har ikke noe interesse i at taksmann skal skremme dem og si at her koster det 1 million hvis det kun koster 300 000. Jo, bare folk mister nattesøvnen og blir helt fortvilet. Det har ikke noe interesse av at det tallet skal blåse så voldsomt opp. Men eierskifteselskapet har jo selvfølgelig en interesse i at det justeres ned. Ja, selvfølgelig. Og når jeg ser på de tre siste sakene jeg hadde hvor det ble oppnevnt eltaksmann, el er veldig fint å sammenligne med, fordi regelverket på elektro er så firkantet. At der har ikke noen ganger, når det er bygningsmessige feil og mangler da, så kan du ha en tømrer som sier at nei, jeg tror vi kan løse det på den måten. Og så sier en annen, nei, jeg mener vi kan løse det på en helt annen måte. Og da blir det litt å sammenligne epler og pærer. Det blir ikke helt det samme. Mens regelverket på elektro er såpass firkantet, at ofte så ser du i disse rapportene at man er enig om nesten alt av mangler. Mm. Man er nesten enig om alt av metode. Og likevel så er beløpen liksom helt sin hver ende av skalaen. Ja. Da begynner du å lure, hvordan kan du nesten nøyaktig i den samme jobben prise så ulikt, avhengig av hvilken side av bord du står på? Ja. Og når jeg da ser at eltaksmennene til eierskifteselskapene, i den ene saken jeg hadde, så kommer rettens eltaksmann til et dobbelt så høyt beløp. I den andre så var det 3 ganger så høyt beløp. Og i den siste saken jeg har nå, så tror jeg jagget det over 6 ganger, nærmere 7 ganger så høyt beløp. Taksmannen til eltaksmannen til eierskifteselskapet sier at «Nei, dette kan du fikse for noen av 60 000». Så oppnevner retten en helt uavhengig taksmann som sier, nei, det koster nok 400 000, skjønner du? Ja, ja. Og da skjønner du, liksom, da begynner du å tenke at kanskje vi skal begynne å stille litt krav til hvem som skal få lov til å komme inn og møte som fagkyndig. Ja, helt enig. Det er rart at ikke myndighetene eller noe sånt har noe som helst, hva skal jeg si, kontroll på hvordan denne bransjen der styres da. Ja, det er sprøtt. For at det her virker som innimellom går helt over stokk og stein, og folk blir lurt trill rundt. Ja, vi har jo hatt folk som har kommet til oss og vært helt fortvilet og sagt at vi var i rett mot forsikringsselskapet, kjøpte en bolig. Taksmannen vår sa 400, taksmannen deres sa 200, og de hadde lagt frem et pristilbud. De sa at vi tilbyr å gjøre dette for 200 000. Da stort vi på det og inngikk et forlik. Og så ringer vi til det firma som har gitt det tilbudet på 200 000. Tar ikke telefonen, svarer ikke på e-post, får ikke tak i dem. Til slutt så dro vi bort i banka på døra for å høre at nei, du, vi har ikke kapasitet, vi vil ikke ha dem. Og så går de ut i markedet, og så sier alle, nei, det koster 400. Ingen som kan gjøre det her for 200. Men er ikke retten klar over dette? Ja, det er jo som han sa, en dommer, ikke sant? Hva vet han? Litt av poenget er at dommere er jo generalister, så de får alle mulige saker, ikke sant? De har en straffesak den ene dagen, skilsmissesak den andre dagen. Mm. Hvor mange avhendingssaker har de i løpet av et år? Det tar litt tid før du ser det mønstret. Mm. Og det er ikke alle som har løftet den problemstillingen opp og sagt at dette er et problem. Og så har du da dommere som sier at jo, det er stort sprik, men det kan like så godt være boligkjøpersadvokat som tar feil. Mm. Hvis man da sier at det er med å få inn en fra retten, da. Få inn en som er rettsoppnevnt, som er nøytral, da løser sakene seg ofte også. Da, da tvinges i anførselstegn partene til å bli litt enige om et faktum. Det er jo ikke sikkert at retten er bunnet av hva den rettsoppnevnte sier, men det ligger litt i korten at når retten har oppnevnt en taksmann, så legger de tillit, ja, så har de tillit, og det blir ofte at de legger større vekt på det som den taksmann sier enn de private engasjerte. Det skulle jo, i den sånn type saker, kunne man jo løst det ganske enkelt hvis staten hadde en taksmann som på en måte var helt uavhengig av, altså som ikke hadde noe med boligkjøper eller selger å gjøre, og ikke hadde noe med forsikringsselskap å gjøre, men som var en nøytral statsansatt person, akkurat som sånn som i biltilsynet, da, så er det jo en person som kommer ut som ikke har noe med, har ikke noe med kjøreskolen å gjøre. Det er ikke sånn at han jobber for kjøreskolen, han jobber for statens veivesen, eller hva det er for noe du jobber for når du er sensor. Det blir jo litt sånn da, når retten oppnevner en, så er det jo som det er retten som er oppdragsgiveren. Ja. Så, det hjelper jo litt da. Ja, det hjelper jo litt, så man må jo plukke ut, men man er jo avhengig av at den som da blir valgt ut sier fra selv hvis det er bindinger. Interessant. Vi hadde en kapital, skrev en sak om det for noen år siden, da var det en meddommer
liksom, noen ganger så settes retten med fagkyndige meddommere. Mm. Så man sier at her må du ha litt byggkunnskap, eller la oss si at det er en personskadesak, det er en som har blitt invalid i en trafikkulykke, så sier man at her må du ha medisinsk kunnskap. Mm. Så da får man inn folk som er fagspesialister, sakkyndige på det fagområdet. Og da var det en takstmann, jeg skal ikke nevne navn på det, men han satt da som meddommer og skulle være med å dømme i saken, samtidig som han hadde løpende oppdrag for eierskifteselskapet. Det er så det er så hårreisende, og det nevnte ikke noe om. Den samme takstmannen, han hadde jeg en sak her for et par år siden. Det var en sak med en ung jente som hadde kjøpt sin første bolig. Badet var et gammelt bad, var 18 år gammelt, men det var ikke så gammelt. Nei. Og det var gitt beste tilstandsgrad. TG1 var gitt i tilstandsrapporten. Og det badet ryker. Og hun kontakter sitt boligkjøperselskap. De setter en advokat på saken og sier nei, du får ikke noe av. Du får ikke noe hjelp for oss på det. Så kommer jeg til meg, og så ser jeg på det, så jeg mener at du har en sak. Kommer en spesialist inn på våtrom og ser på det, og han mente selv at han var spesialist på lokal utbedring av våtrom. Så det med å utbedre våtrom lokalt, det er jeg har forstått det litt sånn kontroversielt i bransjen, om det lar seg gjøre eller ikke. Jeg skal ikke ta stilling til det, men han vurderte i hvert fall at dette badet kan du ikke utbedre lokalt. Ja, du må rive alt. Ja, for at selv vi som driver med det, sa han, vil ikke gjøre det, for at her er membran for gammel, den er for morken, du kan ikke skjøte på den, du må totalrenovere dette badet her. Så kommer det eierskifteselskapet og vil ha tilgang, så sier jeg det. Dere kan få tilgang med noen som er nøytrale. Velg en lokal takstmann dere ikke har bindinger til, det går bra. Nei, vi vil ikke det. Vi vil ha... ha mannen sin. Nei, vi vil ha. Og de foreslår han som da hadde vært meddommer og glemt å opplyse at han samtidig tok oppdraget. Han ville gjerne ha. Fy faen. Og han plutselig så legger han frem en rapport som han har skrevet da. For han mener at det badet der, det kan du fikse til en fjerdedel av prisen. Ta det bare lokalt. Så sier jeg, men han har jo aldri vært i boligen. Aldri sett dette badet. Aldri satt sine bein i boligen. Han står i retten og sier, nei, jeg trenger ikke det ut. Dette kan du fikse lokalt, trenger ikke å se på det. Så spurte jeg, men sier meg, har du noen gang jobbet med den metoden som du foreslår, denne lokale utbedringen? Det krever jo en del spisskompetanse, og du må ha noe spesialverktøy. Har du noen gang? Nei, han hadde aldri gjort det. Så aldri utbedret et bad lokalt. Du har ikke satt dine bein inni denne boligen, men du mener det kan utbedres lokalt. Til tross for at spesialisten på lokal utbedring sier det ikke går. Ja. Da var det godt da. Ja. Og han hadde pratet med et par takdekkere, og de var veldig flinke, og de mente det gikk. Men har de vært og sett på denne boligen da? Nei. Herregud. Det blir sånn at du nesten ikke tror det. Ja. Og dessuten så mente han at levetiden på bad var ikke mer enn 10 års tid. Oh. Så du mener at bad skal totalere noe? Altså bad, de skal ryke etter 10 år? Ja. Da begynner det å bli ganske... Jeg tenker jo at navnet til den karen her burde jo faktisk ut på heteren. Ja, hadde Aron vært der nå, så hadde han vel named det. Ja. Men det jeg gjorde da, ble jeg så irritert, så jeg satt og tenkte at han der skal jeg klage inn til... Vi vant jo den saken og fikk sak som koster, det var greit. Men så tenkte jeg at han der, han skal jeg klage inn til reklamasjonsnemnda for taksmenn, for det her går ikke. Og det klagde jeg inn. Jeg husker jeg satt det eneste jeg hadde så mye å gjøre, så jeg hadde ikke tid til å gjøre det her før på formiddagen på julaften, da klagde jeg den inn. Jeg satt og tenkte, han der skal klages inn, om det som jeg så må bruke julaften på å gjøre det. Så klagde jeg den inn, og så sendte meg e-post og sa, ja, god jul til deg også. Jo, takk. Og etter en stund så kom avgjørelsen, og han ble dømt for brudd på det etiske regelverket. Du kan ikke bare avgi sånne rapporter som det er på bad du ikke har sett på, og sånn. Det går ikke. Nei, det hørtes helt drøyt ut. Men det jeg synes var interessant, det var jo at hun, som jeg sa, den boligkjøperen her, hun hadde jo tegnet boligkjøperforsikring. Mm. Og i det boligkjøperselskapet, så har de en sånn klagenemnd. Så hvis du ikke er fornøyd med behandlingen din, eller du får et avslag som du vil klage på, så kan du klage ditt, og så tar den nemnda en vurdering da, av om det er riktig eller ikke, at du fikk et avslag på at du ikke skal få advokathjelp. Mm. Og i den nemnda så satt den takstmannen. Herregud. Snakk om å ha beina sine innen overalt. De har sikret seg i alle ender. Altså. Ja, det er jo helt sjukt. Og så sier jeg det til det forsikringsselskapet, jeg bare orienterer dere om at her har dere en sak hvor en av deres kunder har blitt møtt av en takstmann fra motparten sin side, som gjorde jobben sin på en så dårlig måte at han ble dømt for brudd på det etiske regelverket, og samtidig så sitter han i nemnda deres og avgjør disse sakene. Og her har dere avgjørelsen, og han har også sittet som meddommer og ikke opplyst at han har hatt oppdrag for motparten. Mm. Tenkte at det er greit for dere å vite om det. Få bare svar tilbake. Takk for orienteringen. God dag videre. Herregud. Og inn og sjekket i dag før jeg kom hit. Han sitter der fortsatt på nettsida som leder på. Ja. Det viser jo litt at det er jo litt gjennområttent system da. Og det er jo supergreit å vite om det egentlig.
Altså jeg bare tenk om selv havna inn i det der greiene der. Å fy faen, ja. Altså, man sover jo dårlig om natta mindre enn det der. Ja, for det som er rart er at dette selskapet som selger disse boligkjøpeforsikringene, de hadde jo en sak ute i Dagbladet for noen år siden. For det var jeg som tipset journalisten om det, men... ikke helt tilfellig, men da, da var det teknisk leder i dette boligkjøpeselskapet, tok masse oppdrag for selgersiden, uten å opplyse om det. Og han måtte da gå på dagen. Ja. Så tenker jeg, men han som sitter som medlem i nemnda da, sitter også og tar oppdrag på motpartens side, og blir dømt for brudd på det etiske regelverket, sånn. Han gjør det ikke på en forsvarlig måte heller. Ja, det er helt... Men det ser ikke ut som det får konsekvenser. Nei. Det må kanskje ut i Dagbladet, eller i VG, ja, for at det skal, få konsekvenser. Ja, Jan Kåre bare løper på dass her. Han har drikket så mye brus. Er det ny norgesrekord i brustrekking, tror jeg, her? Ja, det... på lufta? Nei, men det er jo helt sinnssykt hvor gærent sånn det kan gå med alle den... Men man føler seg jo ganske trygg med en sånn type forsikring som en eiendomsskifteforsikring. Men det betyr jo det at der kan du også bli skikkelig lurt, og de pengene du putter inn der og føler deg relativt safe. Jeg vet ikke hvor mange prosent du putter inn av bolig... Jeg er litt usikker på prisen på de produktene nå, men det jeg vil si er at det å tegne sånn forsikring, så er flere aktører som tilbyr deg, om du kjøper av den ene eller andre, det er ganske like de forsikringene. Ja. Det er et godt forsikringsprodukt, så jeg anbefaler folk å kjøpe boligkjøpeforsikring. Og jeg skal ikke stå her og si at de advokatene som jobber der, at det er noe dårlig med de. Mange av de er kjempeflinke, og de gjør sikkert en god jobb. Men hvis du av en eller annen grunn ikke ønsker å bruke forsikringsselskapets advokater, og du heller ønsker å engasjere en ekstern, så har du muligheten til det. Ja, ikke sant? Så det valget må du nesten ta selv. Og det hender jeg får inn saker hvor jeg sier at, vet du hva, jeg synes advokaten du har gjort alt riktig. Ja, ja. Det er ikke noen grunn til at du skal betale oss. Nei, for å gå over det. For å gå over der. Så forløpig så ser det bra ut. Ja. Du kan heller ta kontakt med meg hvis det er noe du lurer på underveis i prosessen. Ja. Så noen ganger så sier vi at dette er helt ok. Ja. Og Help Forsikring har tidligere uttalt at de hos seg, de er jo kanskje de største, jeg tror de er de største på boligkjøpforsikring nå. Ja. Og de har 72% av kundene er fornøyde med produktet. Ja, ikke sant? Ja, og da tenker jeg, men da er det jo greit hvis du er en av de 72%. Ja. Men det er de 28% som ikke er fornøyde. Ja, det er de som bør da vurdere å oppsøke en advokat for å få igjennom det man har krav på i en sånn forsikring. Da. De bør sende en e-post til meg, synes jeg. Ja. De 28% som ikke er fornøyde, det er liksom det som er vårt marked. Det er der vi skal kunne gi de et tilbud. Ja. De skal kunne få en uavhengig advokat, hvis de ønsker det. Ja, ikke sant? For å se på saken. Ja. Da har man jo Andreas Møller inn hvis det er noe sånt. Da ringer du advokatfirma Møller. Ja. Du trener jo litt også. Det blir en del. Det blir noen timer på gym også. Ja, du er jo i hvert fall Norges største og sterkeste advokat. Ja. Får du noen gang noen kunder som på en måte kjenner deg gjennom det, som tenker, faen, vi må ha Andreas Møller her. Så klart, alle har jo et nettverk, så om du driver med styrkeidrett, eller om du spiller fotball, eller går på ski, så er det klart at du blir jo kjent med folk. Ja. Så jeg får jo kunder gjennom det også, kan du si. Ja. Jeg tror ikke det er så mange som sier at jeg ser at du er stor og sterk, derfor engasjerer derfor jeg deg. Derfor tar vi han der. Det er vel ikke så mye direkte sammenheng, men det er vel heller det at man er ute og blir kjent med folk, ja. Ja, men det er jo, man skiller seg jo også litt ut fra resten. Hvis du ser på Norges advokater, da, det er mye triste, gamle, grå mannfolk og kvinner. Du skiller deg litt ut der, da. Ja, altså, de er så triste, det vet jeg ikke jeg skal si, men det er veldig mange advokater i Norge som er veldig gode i golf. Det å være den beste golferen i advokatbransjen, det tror jeg det skal mye til. Ja. Men det er ikke så mange som driver med styrkeidrett, nei. Jeg hadde vel en, jeg vet var jurist, som løfta styrkeløft for Oslo Kraftsport. Ja. Han var jævlig god, men han var jurist da. Jeg tror han jobbet i Vassdragsdepartementet, men jeg tror ikke han var advokat. Så, det høres tørt ut, det høres så jæklig tørt ut. Ja. Vassdragsdepartementet. Men han var i hvert fall noe med noe vassdrag. Han var veldig artig type, han også. Ja. Men ellers er det ikke så mange advokater som driver med styrkeidrett som jeg kjenner til, men det er jo ingen grunn til at man ikke skal gjøre det. Altså, jeg blir jo mer imponert over de gutta som har en fysisk krevende jobb hele dagen, driver med hardt kroppsarbeid 8 timer om dagen, og så går på gymmet. Så jeg har jo sittet på en stol, det er klart at du blir, så har jeg kanskje stått i retten, ja vel, men det er jo deilig å få brukt kroppen litt når du sitter stille hele dagen. Ja. Så jeg tenker liksom, er du ute og jobber på en byggeplass og på en måte svinger hammeren, eller
eller står og jobber fysisk, og kanskje står opp 5 om morgenen for å pendle til jobb, og så skal du liksom få deg mat og komme deg på gym etterpå. Ja, det er verre. Jeg synes egentlig det er verre. Ja, jeg har litt sånn fysisk jobb mange dager, da, så klamrer jeg kabler, ligger på knærne, og under kjellere som er krypkjellere, opphold, små loft og luftkabler og alt, og komme seg på trening da etterpå. Hvis jeg setter meg ned i sofaen før jeg går på trening, så blir det ikke noe trening. Så for meg så er det aldri snakk om å sette meg ned før kvelden etter trening, men da er jeg ofte så sliten at jeg vet nesten ikke hva jeg heter. Da. Ja. Så det er et eller annet med... Sånn er det å bli gammel, Kai? Nei, jeg har vært sånn hele livet. Det er jo noe med det, når du liksom jobber hardt på kontoret, eller som du er ute i felten hele dagen, og så skal du trene, og så kommer jeg nærmere midnatt, og da skal du liksom dusje og spise og... Ja. Krabbe bort i senga, så det er klart at men sånn er det jo når du driver med idrett du ikke kan leve av, og det er ikke det. Så mye idrett, penger i MMA hvis ikke du er helt på toppen, og sånn. Nei, er det jo styrke også. Det er veldig lite, det er egentlig, du går jo minus, men jeg tenker jeg på sånn jeg vant 3000 kroner en gang. Ja. Det er det beste jeg har vunnet. Jeg har vel fått litt, kanskje 5-6 eller 10 lapper for kamper, men det er jo ingenting i forhold til treningsmengden. Nei. Du dytter inn, og så jeg skal jo ikke påstå at, altså, man kan ikke si, selv om man går en proffkamp, så betyr det jo ikke at du er proff. Altså, du bruker jo mer penger på den kampen i forhold til offring av jobb og mat. Og, ja, det går jo egentlig minus. Men du har konkurrert i styrkeløft også, eller? Ja, både styrkeløft og strongman har jeg konkurrert i. Ja. Så jeg har konkurrert litt i Norge, og så jeg har vunnet noen konkurranser også i Italia, og så har jeg noen medaljer fra Spania og Frankrike, men... Det er jo ikke de landene som, eller det er ikke der nivået har vært høyest da. Nei. Så Norge har et høyt nivå i strongman. Du kan si at akkurat nå så har vi ingen som er som topp 10 i verden, men Nei. Vi har et jevnt høyt nivå. Mm. Og at nordmenn er høye og svære. Så sammenlignet med andre folkeslag så er nordmenn er store. Hvis du ser på styrkeidrett, så er det typisk som Østeuropa og Nordeuropa har en klar dominans der, og det er... Så det er mange sånne genetic freaks, for å si det sånn, rundt omkring i Skandinavia. Så nivået, det er liksom til enhver tid jevnt høyt nivå i Norge, og så er det liksom å finne de få som liksom stikker seg ekstra ut da, utover det, og som virkelig kan hevde seg i verdenstoppen. Ja, det er litt kult å liksom, altså, som du sa i sted, da, mange advokater, altså de er dritgode, scorer i golf og bra handicap der og sånt, men hvor mange advokater har vi, kanskje til og med i verden, som har konkurrert i strongman? Jeg tror kanskje du må være den eneste, så vidt jeg har hørt om. Jeg vet at det var en styrkeløfter i USA, han er på vennelista min, og jeg husker ikke navnet hans i farta. Ja. Han er nok sterkere enn meg, han er både advokat og styrkeløfter. Ok, såpass. Men jeg tror ikke han har drivet med strongman da. Så, nei, så, nei, for sånn det, altså, jeg sammenligner de to tingene, så ser jeg liksom vanlig styrkeløft, det er litt mer renere sport, sånn, nå snakker jeg ikke i forhold til doping, selv om kanskje det er renere der også. Men jeg tenker på i forhold til øvelsene som blir gjort, da, så er det veldig, sånn der, en, veldig typiske sånne olympiske løft og sånt, som er veldig, du tar litt kritt, holdt jeg på å si, på hendene dine, litt kalk på hendene dine, og så løfter du et perfekt løft da. Med strongman så drar du kuler over knærne dine, og du drar dem over magen, og du får sår. Det er jo mer funksjonell. Du får sår på kroppen, og du skjønner hva jeg mener, og det er liksom holding av melkespann, og det er liksom, eller ikke, det er jo ikke melkespann, da, nå er det vel farmen jeg snakker om, men det er liksom den motorsag til laks eller et eller annet sånt. 15-20 kilo. Ja, jeg så jo, jeg var på sånn strongman en gang, da stod de og holdt deg pinne hvor det hadde bindt på masse, jeg lurer på om jeg var i Østerrike, men du bindt på masse sånne der pølser. Kan bruke hva som helst. Men det er riktig, altså styrkeløft, der er det jo vektløfting, det er jo den olympiske med rykk og støt, og styrkeløft er jo da knebøy, benkpress og mark. Ja, stemmer det, sånn det fungerer. Ja. Og så er det jo maksløft da, så det er liksom en rep, og det er det. Ja. Så i strongman så er det jo mye forskjellig. Ja, det virker som at øvelsen i strongman er hentet mer fra det daglige livet vårt. Ja. Altså, det å dra tungt når du drar biler, altså det gamle bondesamfunnet, de dro jo ting med kroppen sin. Ikke sant? Mye av det er inspirert av det. Ikke sant? Ja. Det løfte steiner, løfte gamle, løfte trær, altså alt det her sånn. Du har jo CrossFit også, da, som løfter masse ting over jævlig lang tid. Ja. Heter du får litt rabdolyse og sånn? Rabdolysen tar jeg. Ja. Ja, nei, altså det begynte jo liksom en sånn TV-program der på 70-tallet, hvor de samlet en del sterke folk, og så bare lagde de litt sånn sirkus i anførselstegn ut av det. Mm. Og så viste det at folk syntes det var moro å se på, så tenkte man, ja, vi lager det en gang til. Ja. Og da var det litt sånn, plutselig så var Lou Ferrigno, han bodybuilderen med, og så var det noen amerikanske fotballspillere og noen styrkeløfter, og så slang man alle sammen. Og så etter hvert så fikk det noen sånne karakterer da, som spesialiserte seg på det. Bill Casimir fra USA, som var skikkelig showman, og så kom Jon Pall Sigmarsson fra Island, ikke sant?
skrek «I'm a viking», ikke sant? Ja, stemmer. Og var sånn blond hår og blå øyne, og veldig sånn viking, da. Så var det liksom vikingen mot amerikaneren, og det var litt sånn, så kom Jeff Capes fra England, som var en kulestøter helt i verdenstoppen, ikke sant? Og hadde liksom en fanbase på bakgrunnen av det, da. Så hadde du liksom noen av de som kniva de litt mot hverandre, så ble det etter hvert en sånn årlig begivenhet, og så ble det en idrett ut av det, som vokste ut av det, som har blitt større og større. Og det er litt, man, det kan du si, det har noen paralleller til MMA også, vi kan se boksing, ikke sant, det går 12 runder, og så er det liksom, for folk som ikke har så god greie på det, så er det ofte inntrykk av at de første 3 rundene så er det mye action, så ingen som blir knocka da, så er liksom, da må man tenke taktisk de neste 8 rundene. Det henger litt sammen det der. Og så svir du av de kreftene du har igjen i 12. runde, og så blir sånn folk sittende i runde 8, og liksom, ja, ok, greit, her var det clinching i hele runden. Og så tenker man, ok, 3 runder, maks fart, tar alle stilarter mot hverandre, og så finner vi ut den som egentlig er best til å slåss, punktum. Ja, det er det jeg liker med MMA. Det er jo mye mer trøkk enn hva det er i boksing ofte, og selvfølgelig, man kan ikke dra alle bokser over en kamp, men når du ser på kanskje verdens beste bokser, Floyd Mayweather, så er det mange flere poengseire enn avslutninger. Og jeg sier ikke at dem har noe mer poengseier i boksing enn hva det er i MMA, men en MMA-kamp er kortere, det er mer action trøkket inn i en kamp enn hva det er i en boksekamp. Det er jo mer avslutning i MMA enn det er i boksing, det er jeg ikke noe tvil om. Ja, jeg tror nok det er høyere prosent avslutninger, men det kommer jo selvfølgelig an på hvem bokser du ser på. Da. Ser du på hva Tyson? Mener du med avslutninger? Ja, ser på Tyson i gamle dager. Hvor ofte så du Tyson gikk til en avgjørelse? Ja, det var det kampen han tappte da. Ja, det kunne bli en avgjørelse, men han ble jo blekket han nokka av Frank Bruno en gang også. Jeg mener at han ble stoppet et par ganger også. Ja. Og så, jeg vet ikke om han ble stoppet av Lennox Lewis. Nå har ikke jeg rekorden av seg, men han ble vel nokka noen ganger også. Eller stoppet. Når han var som prime, så var det ingen som tok den. Nei, så han har veldig få decisions. Hvis du ser på Floyd Mayweather, som er kanskje verdens beste bokser nå, så har jo han masse decisions, egentlig bare decisions. Men han er jo utrolig god da. Du skal ikke ta fra det, han er grisig til bokser. Forsvaret til Floyd. Teknisk ekstremt god bokser, men det er klart at det blir sånn, nå har ikke jeg noe sånn god greie på kampsport, det er mer enn meg, men det blir nesten sånn at jo mer teknisk god og riktig du bokser, jo kjedeligere det blir å se på. For da tar de ingen sjanse. De trenger ikke å ta sjanse fordi de vinner på poeng. Men så har du liksom den Mike Tyson-typen som er den der jeg skal kjøre over deg som en bulldozer og lykke til med å stå imot en runde eller to. For publikum så er jo den type boksing mye mer actionfylt da. Mens for på en måte den personen som klarer å se alle detaljene, og det klarer ikke jeg selv engang i boksing, for at det er stor forskjell på boksing og MMA som sport. Men når jeg har en kompis, Alexander Hagen, som også er en norsk supergod proffbokser med en hel haug av seire. Han er jo sånn som klarer å brekke ned hver eneste veksling. Da. Så kan han se at Floyd slipper det slaget, ruller under og kontrer den høyre slaget med et venstre slag selv. Når det blir sånn superbeauty. Han kan sette pris på boksing på en helt annen måte enn det jeg kan, som ikke ser de detaljene og ikke forstår det. Ikke sant? Nei, jeg forstår det, men jeg må ofte se det i slow motion for å se hvor bra det er. Og hvis du ser Floyd Mayweather-kamper i slow motion, og så ser du hvordan han flytter seg fra de slagene, og de subber ut han, så han slår tilbake og prikker og får et poeng for hver gang du prøver å slå han. Det er liksom en helt annen type sport enn Mike Tyson. Selv om det er samme boksesporten, så er det nesten en helt annen sport da. Så, men personlig så liker jeg jo knockout. Altså, alle synes det er gøy å se knockout. Furuset-gutten i meg liker jo det liksom. Så det, men igjen så er det er jo hvem bokser du ser på og avgjør hvordan den kampen blir da. Sånn er det jo litt i styrkeidrett også. Altså, alle kan bli imponert over en som tar 400 kilo i knebøy, ikke sant, eller markløft, og forstå at det er vanvittig mye. Ja. Men for folk flest så er det liksom, ok, nå er det 3 skiver på hver side av stangen, nå er det 5 skiver, men det er det samme om igjen og om igjen. Så, klart, til og med jeg som styrkeløfter må innrømme at det å se et helt styrkeløftstevne, jeg skjønner det at det blir mye for folk. Og vektløfting, og det er vanvittig imponerende å se noen liksom rykke 160 kilo i en bevegelse fra bakken over hodet, for all del. Men liksom, det er det samme igjen og igjen, mens i strongman så er det, som du sier, det er litt mer. Så når du ser at det er en varebil som blir markløftet, så setter det ting i perspektiv da. Ja. Akkurat jeg tenkte på det, det er det som gjør det så gøy, for det er litt spektakulært når du, når du ser en vanlig, normal, voksen mann da, og plutselig så trekker han et fuckings vogntog bak seg. Det ser ganske fett ut. Du setter liksom styrken litt i perspektiv. Det er vanskelig å forholde seg til. Liksom. Svær stein, tømmerstokk, bil, de trekker trailere. Ja. Da får du liksom, det er mye som du sier da, når du ser skivene på et styrkeløft, så blir det liksom sånn, ja greit, han har løftet 5 skiver, du har ikke helt
Jeg kan også løfte 5 skiver hvis jeg setter på 5-kilosvektene, liksom. Du skjønner at det er tungt, og du ser at stangen bøyer seg og så videre, men, ja, men du, det er vanskelig å forholde seg til det. Ja. Men når du liksom da sier at ok, nå skal vi dra markløft med en bil da, i sånt car deadlift, eller, eller som du sier, trekke et vogntog, eller du har et sånn svært dekk på 400 kilo, ikke sant? Ja. Du ser at det, og du hører en lyd når det er gummi, 400 kilo med gummi klasker i banken, og liksom det gjaller utover hele arenaen der, så skjønner du at ok, dette her er... Det er krefter i sving. Det her er det noe, ja, det setter ting litt i perspektiv da, på en måte. Også er det gøy med Strongman, jeg synes det er veldig gøy å se på Strongman, så jeg pleier å følge med de få gangene jeg finner det på TV. Mm. Men jeg har også sett det at... Det er faktisk litt sånn, det er litt forskjellige øvelser fra stevne til stevne. Ja. Og det er litt kult at det er liksom ikke de samme, altså alt er strongman-øvelser, men det er, de tar forskjellige, det er de samme menneskene som konkurrerer, og så er det bare forskjellige ting. Så du må jo på en måte, du må være flink til å øve på forskjellige ting da. Veldig allsidig. Ja. Du har liksom en sånn base på noen titalls øvelser, og så har du, men så kan du ha varianter av det igjen. Så tidligere så var det veldig mye rart, men det er klart at det har litt med skaderisiko å gjøre, hvis man liksom lager en helt ny øvelse, en helt nytt apparat som folk skal bruke, og så finner vi at oi, sånn, det var veldig usunt, så har du plutselig ødelagt 3 utøvere på det, så skal du være litt forsiktig. Det var et år her i verdens sterkste mann at du skulle gjøre øvelsene litt kule, og at det skulle se litt kult ut, men så fikk ting en litt feil fasong, og så plutselig så var det sånn, oi, nå var veldig store deler av feltet ute med avrevet biceps. Ja. Så blir det sånn, ok, greit, dette var kanskje litt dumt. Så det er en sånn balansegang der, at ja, man bør ha standardisert utstyr, så det i hvert fall er slik at alle stokker har noenlunde samme diameter og samme avstand mellom håndtakene. Et dekk, du kan ikke bare ta et hvilket som helst dekk, det er noen dekk som er egnet til å brukes til flipping, noen som ikke er det. Mm. Det har noe med skaderisiko å gjøre. Ja. Så det er en veldig stor, det har blitt mye mer profesjonelt, det har blitt mye mer sånn standardisert, hvordan skal målene på ting være, hvordan skal ting være. Men samtidig så er det jo litt, som du sier, litt av det som er moro, er jo at du skal få nye utfordringer hele tiden. Det er en blanding av maksstyrke, utholdende styrke, dynamisk, ikke sant? Du har maks repetisjoner, så det blir veldig allsidig. Mm. Og det er jo noe av det jeg synes er litt moro med da. Ja, det er det som er, det synes jeg er det som er kult. Og det er veldig imponerende, som du sier, å se noen ta 160 kilo i rykk over huet. Altså, for det skjønner jo alle at det er tungt. Men når du ser en mann som da kan liksom, først så løfter han en tømmerstokk, så drar han en bil, det sier noe om det, altså hvor... Ja, det setter det i perspektiv da. Ja, ikke sant? Hvor allsidig du er. Altså, den totale styrken er jo helt enorm i forhold til bare vektløfter, tenker jeg da. Ja, og så en ting jeg har lagt merke til at styrkeløftere og olympiske løftere og sånn er litt dårlig på, er å profilere utøverne. Mm. Og hvis du ser på sånn som Strongman, da, så har de jo kjendiser som alle i hele verden vet hvem er. Se på for eksempel The Mountain, liksom. Ja, after, ja. Altså, hvem er som ikke vet hvem han er når du ser et bilde av han, så vet du, ja, det er han fra Island, liksom. Altså, det samme gjelder jo egentlig sånn som Aril Hulk Haugen og sånt nå også. Altså, flink til å profilere seg. Superflink til å profilere seg. Og så han der... Han som var før der, Svein Karlsen. Svein Karlsen, ja. Han også, nå var jeg litt dårlig på navnet selvfølgelig akkurat nå, men alle husker jo han lyshåret M&M-sveisen som løfta helt syke mengder, og han var jo ganske gammel på den tida. Han var, altså, Svein var verdens sterkste mann. Han har kommet på tredjeplass, andreplass og førsteplass i verdens sterkste mann. Ja, det stemmer det. Så han er en av legendene. En av de store legendene i sporten er en nordmann, og det er litt kult å tenke på. Aril hadde jo potensialet til å nå helt opp. Han hadde et fantastisk talent. Utrolig flink til å trene. Jeg har aldri trent sammen, vi bor forskjellige steder. Ja. Men det kan ingen ta fra han. Og han var utrolig dedikert i det han gjorde. Så dessverre så ble karrieren hans litt kortere enn det man kanskje hadde håpet på. Ja. For han kunne helt klart ha hevdet seg helt med de øverste. Bare få finslippet litt på detaljene, så kunne han nådd helt opp. Ja, vi hadde jo han på podcasten også. Han har for øvrig også en YouTube-kanal som dere burde sjekke ut på YouTube. Den er veldig bra faktisk. Ja, masse gode tips, men det kommer jo også med vår podcast på Mannegruppe Ottar podcast. Hvis du søker på Aril Hulk Haugen, så har vi en hel episode med han, hvor han er dritærlig om alt fra doping til hvordan han har trent, og han går egentlig gjennom alt i detaljer da. Men en ting som han skyldte på for at han liksom ga seg litt før han burde kanskje, var at han mente selv at genetisk sett så var ikke han så stor som mange av de nye norgesmesterne i strongman og sånn var. Når du ser på de nye gutta nå, så er de liksom
hvis du hadde tatt alle av steroider, så hadde det vært mye større menn enn hva Aril noen gang var, og kanskje kunne blitt. I Norge svarer vi ikke. Du hadde Rikard da. Rikard også. Ja, han er jo monsterstor da. Men han, beist av en mann. Altså, hvis du setter han ved siden av Aril, da, så hadde begge de vært reine, så tror jeg kanskje han hadde hatt en del størrelse på Aril, har jeg inntrykk av. Skal ikke jeg si at Rikard ikke var rein, bare, så det, bare sånn nei. Prinsipielt, så skal jeg si, mene noe om det. Men det jeg kan si er at Rikard var vel 1,95 og veide vel 160-70 kilo, så var jeg en stor mann. Men ja. Aril var jo rippa på en rundt 140, så han var jo stor han også. Ja. Men det er klart at hvis du ser på de, sånn som du nevnte, The Mountain og Haftor, ja. Sant, 2 meter høy og 180 kilo med sixpack. Det blir liksom genetisk større mann, og det var det Aril sa, at han følte selv at når han så rundt håndleddene sine og beina sine og alt sånt, så var han bare en mye mindre mann enn mange av de andre gutta. Mm. Han følte at han hadde, at de andre hadde en liten fordel på han, sånn som Rikard Ruud for eksempel da. Når du steller deg, altså, nå har ikke jeg stått ved siden av han, men bare jeg sitter ved siden av deg nå, så føler jeg meg som en liten jente, liksom. Så. Altså, jeg har et bilde av meg selv et sted på Facebooken, hvor jeg står ved siden av Brian Shaw, ja. Som er 4 eller 5 ganger verdens sterkeste mann. Å, fy faen. Veldig overlig type. Er det han briten som nå satte verdensrekord i markløft? Nei, det er ikke bare en brite du nå. Det er ikke bare Eddie Hall, du. Ja, Eddie Hall. Ja, han har for så vidt møtt sånn rast. Men jeg møtte Brian. Jeg konkurrerte i Barcelona. Mm. Konkurrerte i amatørklassen, og han i selvfølgelig proffklassen. Men da gikk vi inne på samme arena og pratet sammen. Og det var litt sånn kult å stå side om side med gutta, mens det, som jeg sto 2 meter fra Brian Shaw, mens han løfta steiner og sånne ting. Og kunne slå en prat, og det var veldig ordentlig. Så har jeg noen bilder jeg står ved siden av han. Han er 2,05 og veide rett i overkant av 200 kilo. Og når du står ved siden av en mann som veier 200 kilo, ja. Og det er liksom, det er greit, han hadde litt mage også, for all det, men det var i all hovedsak muskler. Mm. Og så bare, så er det sånne ting som leggen hans, var liksom sånn, er det mulig for en menneskelegg å bli så digger? Ja, det er helt sykt da. Men så, for deg selv også, du er ikke noen liten mann du heller. Hva er det du veier du for eksempel på en bra måned? Jeg ligger stort sett mellom 130 og 135. Men jeg klarer ikke å bli noe tyngre heller. Jeg har prøvd. Voksenvekt, og jeg er sånn som jeg ligger på 90 kilo. Da føler jeg meg litt syk. Eller sånn, da er jeg godt over hva jeg føler at jeg burde ligge på. Men er det sånn, når du kommer opp i en sånn type vekt og sånn, og det er jo noe man må jobbe for å holde på. Ja. Hvor mye jobb er det å ha den vekta på? Det blir mye spising da. Og jeg har jo prøvd å... jeg er 1,87, så jeg skulle jo ideelt sett vært tyngre. Ja. Virker som kroppen min ikke har lyst til å bli noe særlig tyngre. Så det er, Men du tvangspiser du da? Nei, tvang. Altså, jeg spiser meg god og mett og vel så det. Ja. Men det er klart at hvis du skal... å presse i deg, altså hvis kroppen ikke vil ta til seg mer, så vil den ikke ta til seg mer, så jeg tror jeg grenser hvor mye du oppnår med det. Men det er klart at det er viktig å få i seg nok med mat til at kroppen har det han trenger for å bygge seg større. Da. Ja. Men det er klart at det å liksom tvinge i seg 3000 kalorier ekstra til det som renner ut av øra på deg, det, jeg vet ikke hvor mye det er å hente på det. Altså. Nei, jeg ser noen av de bodybuildere, sånn som Jay Cutler og sånn, jeg har sett litt av dokumentarene deres, da, og de sitter noen ganger og er helt trist i ansiktet mens de spiser. Og sånn som kommer, de spiser også da. Ja, altså, du spiser torsk 5 ganger om dagen, så det er litt, du blir dritt lei. Ja, det er sånn som, veldig deppa jeg også, tror jeg. Når jeg ser det sånn som Kåre her da, ved siden av meg, som er kanskje han jeg kjenner som er mest glad i mat. Kåre og en som heter Tommy, som er, som er sånn hobbykokk. De to bare har sånn syk passion for mat. Da. Jeg ser at når det kommer opp et bra måltid, hvis vi er på restaurant eller sånt, så kan jeg se sånn enorm glede. Altså, det er ikke det at det er, sånn at det er noe overspising på gang, men den gleden der da. Setter pris på et godt, et godt kunstverk, at du setter pris på liksom, den kunsten der å lage god mat. Ja. Når du skal spise da, 10,000 kalorier om dagen eller et eller annet sånt, nå, da, for å holde en vekt sånn som 135 kilo, så må jo det begynne å forsvinne litt. Litt, altså det er litt forskjell blant, det er flere strongmen som har sagt det til meg også, at du må bare spise det du klarer, og så spise det du kommer over. Jeg husker det var en strongman, så jeg kunne nevne navn på noe, han var helt vanvittig talentfull. Helt, helt ekstremt. Veldig ordentlig fyr også, men han sa det til meg, at jeg spørte liksom, hvordan klarte du å spise nok til å veie så mye? Han var rippet og veide 135-140, sånn, og litt lavere enn meg. Så sa han, ja, så når jeg var på topp, så spiste jeg jo på McDonald's, i hvert fall 1 gang om dagen. En gang om dagen, så jeg kan spise McDonald's opp til flere ganger om dagen. Ja, jeg blir jo lei da. Så det var ikke greit. Jeg legger den litt på is. Jeg er ikke så glad. Jeg er ikke så veldig glad i feit mat heller. Men jeg er veldig glad i karbohydrater. Ja, da kommer jo litt vekt automatisk da. Så jeg har lagt meg på sånn lav fett, at jeg prøver å begrense inntak av fett. Ja.
Men at jeg heller kjører opp på proteiner og karbohydrater, ja. Det fungerer bedre for meg, mens for mange andre så er det motsatt som fungerer. Ja, jeg bruker mye av fett som energinivå, men det er jo litt på grunn av jeg, så som kampsportutøver, eller bare som en person som trener kampsport også, så føler jeg at blir jeg litt for stor, så går det så sykt utover min kondisjon, og hvordan jeg beveger meg alt. Så jeg liker, altså jeg føler at jeg er mye kjappere, og som sagt, sånn på fritiden når jeg bærer sekker og går i skaven og sånn, hvis jeg veier 10 kilo mindre, så bare føles ting bedre. Ja, men det bedre. Tror jeg har veldig mye å si med hvordan vi er... Altså, skapt. Hvordan vi er skapt. Ja. For når jeg har aldri vært en rask type. Altså, fra jeg var liten og veide mye mindre, jeg var aldri rask til å løpe. Men jeg har alltid vært vanvittig til å jobbe hardt og med tung belastning over lang tid. Det takler jeg godt. Ja. Så du kan godt putte 50 kilo på ryggen min, og jeg kan gå i en uke. Ja. Det er null stress. Da koser jeg meg. Mm. Men hvis jeg må løpe kjapt 100 meter, altså det hater jeg som pesten, ikke sant? Ja. Så jeg er det med det at jeg har bedre kondisjon, jeg sånn som nå som jeg veier 115 kilo, jeg føler jeg har bedre kondisjon over tid og mer styrke over tid enn hvis jeg er lettere. Det er noe med hva slags muskelfibre du har. Mm. Og det er noe som genetisk, ikke sant? Type 1 eller type 2. Og jeg tror nok, uten at jeg har tatt noen sånn gentest på det, men jeg tror nok jeg er mer skapt for utholdende idrett enn eksplosiv. Skal jeg være helt ærlig? Jeg tror jeg har vært bedre i en kondisjonsidrett. Så du har endt opp egentlig i feil sport? Det kan du på en måte si. Jeg synes det var det jeg synes var moro da. Men jeg husker før jeg spilte, jeg drev med all slags type, eller drev med idrett hele livet. Jeg spilte amerikansk fotball før jeg begynte med, det var sånn jeg som kom inn i styrke. Ja. Og før det så spilte jeg basket, og da husker jeg pleide å løpe fra Mariholte, inn til selve Mariholte, og så ut på den parkeringsplassen der. Ja, jeg har jogget den løypa mange ganger før. Ikke sant? Jeg er jo fra Furuset og Ellingsrud. Ikke sant? Ja. Og da vet du at det er 9 kilometer, og de bakkene der. Ja, de er tøffe, altså. De er tøffe. Ja, du gæren. Jeg brekker i de mange ganger. Jeg hadde astma når jeg var liten, og når fotballaget løp der, så brakk jo jeg etter 100 meter hver gang. Den er de bakkene. Jeg ble hengende etter der, så jeg har hengt mye etter gutta på Mariholte. Den er, fordi det er to bakker der som er sånn skikkelig du, ja, stemmer det. Så jogger du, og du ser den bakken komme mot deg, så er det sånn at hjertet synker liksom i magen på når du ser den. Du har lyst til å bare hive deg kjøen der liksom, hele vannet. Der pleide jeg å jogge jevnlig når jeg spilte basket, da var jeg mindre enn jeg er nå. Ja. Men da passionen min er at jeg klarte å løpe inn og ut igjen på rett i underkant av 35 minutter. Ja, det er helt insane da. 18 minutter inn og rett i underkant av 17 minutter ut. Ja. Nei, det er helt insane. Det er faen meg bra tider, altså, fordi de bakkene der, det dreper, altså. Da veier jeg ikke 130 kilo. Nei, det er... Da veier jeg rundt 80, tror jeg. Hadde du tatt den nå på 35 minutter, da skulle jeg spist pannebåndet til Tix i en seng av brillene hans. Nei, så jeg tror nok kanskje jeg hadde passet bedre til meg. Og det merker jeg når jeg trener også, at jeg tåler å kjøre tunge tiere, eller tunge toller og sånt. Det kan jeg kjøre mye, og da kjenner jeg liksom ikke at jeg blir så sliten dagen der på. Nei. Men en gang jeg skal kjøre en tung treer eller et maksløft, så føler jeg at jeg sitter i kroppen veldig lenge. Ja, det er seire for deg. Jeg hadde en trener, Mike Tuscherer, det er håpløst etternavn uttale. Ja. Han er kjent og har masse verdensmester i stallen sin og veldig god. Jeg ble coachet litt av han en periode, og da fant jeg ut at det var en del ting som var litt sånn atypisk med meg. Blant annet så har han en sånn, du skal trene en fase og følge et program, og så skal du ha 2 uker med noe som han kaller for pivot. Det er ikke det samme som at du deloader og nesten ikke trener, men du skal liksom kjøre lett, og det skal være mer sånn kardiobasert, og du skal liksom restituere og gi kroppen litt hvile. Mm. Og så de aller fleste utøverne, de trenger da en uke eller to etter den pivot-perioden for å få styrken opp. Ja. Så, men det kan ikke stemme. Jeg løfter jo alltid best rett etter. Ja. Men en gang jeg er ferdig med pivoten, da skal jeg løfte det tyngste, og så liksom merker jeg at overskuddet går ned, og størligheten går opp. Altså, det er ca. 20% sånn, av utøverne mine som er sånn som deg. Ja. Men 80%, de presterer best liksom, gradvis gjennom den treningsperioden, og så går det ned igjen, og så tar jeg en pivot. Men for meg så var det liksom jevnt nedover. Ja. Når vi snakker om løft og sånt, du har jo noen ganske solide maksløft også, i hvert fall sammenlignet med oss to andre her. Hva er det du har i benk og mark og knebøy og sånt, du har maksløftet? Altså, knebøyen min, da løfter jeg med du har knebøydrakter. Jeg har jo sletter seg kne, så jeg må ha på noen knebøyen. Mm. Med bare knebøyen så har jeg tatt 300. Men jeg får på den styrkeløftdrakta også. Disse styrkeløftdraktene, de kommer jo ett lag og to lag og tre lag, og så hvor stive de er. Mm. Men jeg løfter bare med sånn ett lag, så det er liksom de tynne draktene, og det er rett og slett for å forebygge skader, det er en kompresjon, og det er lov til å løfte med det også, det konkurrerer jeg med det. Og da har jeg tatt, på trening der har jeg tatt 350. Fy faen, altså.
Og da må du ordentlig dypt, da. Du skal jo ned i 90-graderen. Ja, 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 det er, jeg manglet jo kanskje et par centimeter på dybden på det treningsløftet, men det var sånn i grenseland. Ja, men det er fortsatt et dritt. 350 kilo greber? Ja, ja, jeg vet ikke. Det er jo sykt, altså. Knærne mine får jo vondt av å høre på det der. Ja. Da var jeg veldig stiv og større dagen etterpå. Det høres sånn ut. Du skulle bare mangle deg, jeg. Ja. Så har jeg i markløft, så har jeg datt 320. Der har jeg stått stille lenge. Det irriterer meg litt, så da må jeg prøve å finne ut noe, hvordan jeg skal komme da opp. Kan du fint løfte tuppen av en italiensk liten bil. Mm. Ja, altså jeg hadde en konkurransen i Italia, så skulle vi gå med en bil på ryggen. Altså okay. Eller, du står inne i bilen, da, og så er det festet med jekkestropper, så du holder armene ut av vinduene, og så reiser du opp og går med den. Nå har de fjernet motoren og sånne ting. Ja, ja, så men jeg veide si. Vel en 300, mellom 300 og 350, og da skulle du løfte opp den og gå med en 20 meter. Ja. Og første gang jeg prøvde det, så slo jeg den italienske rekorden i det. Har du sett Pumping Iron, den filmen til Arnold, så tar han der kompisen til Arnold, ikke Lou Ferrigno, men han der Franco Colombo. Det er en bil som står litt sånn dårlig parkert, og så bare vipper han den bilen, eller fronten på bilen, ut i veien. Det var en sånn liten Fiat. Ja, liten Fiat, jeg tror det er samme type her. Du hadde vel dratt den du også? Ja, så vi løftet den jo da, så gikk vi den som en ryggsekk. Ja, ja. Men har du noen gang lukeparkert og stått litt trangt, hvor du har endt opp med å løfte bilen ut, liksom? Nei, jeg har ikke det. Nå hadde jeg, de bilene jeg har hatt, har jo heller ikke vært av den størrelsen. Det er klart at det å markløfte en 7-serie, for eksempel, det skal det jeg ikke prøve meg på. Nei, det er ikke den bilen nå lenger. Nei, da skal du ha litt, du må nesten kjøpe deg en sånn liten sånn der 1,1 liter. Det er sånne små Fiat-er og sånn, så kan det sikkert gå, men... Det er bra sjekktriks da, når du bare løfter bilen til en dame på plass. Hvis du har en sånn liten... Ja, så går du, så er du ikke varmet opp, og så står den litt skjevt, og så skal du imponere med at du river av bicepsfestet. Og drar på deg en analprolaps i samme slengen, liksom. For eksempel. Ja, det kan skje det. Du er der med en gang, du. Hva er det første du bekymrer deg for? Ja, det er første. Jeg tenker jo dårlig knær, analprolaps. Utsprengt fisering. Det er mange ting som kan gå gærlig. Ja, det er det. Men jeg har jo, grunnen til at jeg sier det med analprolaps, er at det er jo faktisk et problem at folk... Problemstilling. Ja, at folk presser ut, eller ødelegger seg nedentil. Jeg har aldri, når jeg løftet og driver med styrkeidrett nå i 21 år, jeg har aldri hørt om at det... Men hvis det er et problem for deg... Det skjer mye der, hvor Kaja har. Ja, det er kanskje bare meg. Det høres som det kanskje enten at A, så er det bare deg, eller B, at det er et MMA-problem som vi i styrkeidrett har ikke den analprolaps. Hvis jeg hadde hatt sånn drakt, da, så hadde ikke det vært for å komprimere noe annet enn tarmen. Ja, den, ja. Egentlig. Holde tarmen på plass. Nei, det er en kompon. Jeg tror du skal holde deg til det du drev med nå. Det var en kompis jeg hadde, han fikk noen jævlig hemorrider, for han hadde løftet feil eller et eller annet sånt. Brokk er det noen som har fått. Brokk kan du være noen som har dratt på seg. Ja. Eller at du har strammet løftebeltet veldig stramt, og så i bånd av løftet så har de klart å knekke dribbein. Ja. Ja, ikke sant? Jeg har ikke gjort det, men jeg har hørt om at det har skjedd. Ja. Det må jo være vanlig å drite på seg og et løft. Nei, nok en gang så er ikke det så veldig. Du har ikke gjort det ennå. Fann, er det bare meg? Det er nok en gang bare deg. Altså, det er viktig hvis du kjenner at du må på do, Kai, så må du gå på do. Ja, jeg er sånn. Det er litt som du sier til, for du har jo unger, når de var små, hvis du kjenner at du må på do, så må du gå på do. Ja, godt tips da. Ingen går du ikke til å spotte deg i knebøy fremover, Kai? Nei, jeg hadde aldri gjort det, for jeg er sånn som, jeg har headset på noen ganger, ikke sant, når jeg trener, og så er man jo livredd for å fise, så ser man, når man for eksempel kjører knebøy, da, så ser man rundt seg, er det noen andre som ikke har headset? Og hvis alle har headset på, da er det safe å kjøre for eksempel knebøy da. Okay. Men hvis jeg ser fin dame eller et eller annet ved siden av som ikke har headset, så er jeg litt sånn forsiktig, for plutselig så drar du en spraker, liksom, og så ofte ikke en t-skjø bløtt, da, men en fis under et løft er jo jævla... Jeg har vel ingenting å si, vel? Neida, men det er litt flaut, da. Hvis nei, det er ikke flaut. Hvis du drar på en sånn halvliters fis, liksom. Skal du være stolt av fisen din, Kai? Du er i hvert fall det, da. Jeg er stolt av fisen min. Ja, benkpressen din, da. Ingen kommentar til den. Nei, vi tar den. Benkpressen min er ikke så veldig. Jeg hadde 190 kilo uten benkpressskjorte, bare vanlig t-skjorte. Men etter det så skulle jeg ha 200. Ja. Så trente jeg, kjente at jeg hadde litt vondt i brystet, men tenkte at nei, du kan ikke feige ut noe. Nå var jeg liksom på så god vei, kjente at jeg økte. Tenkte jeg, nå tror jeg 200 er rett rundt hjørnet. Ja. Så lå jeg og trente med 165, og så plutselig så revnet brystmuskleren på venstre siden fra feste i albuen hele veien. Sykt. Så jeg brukte 2 år på å trene det opp igjen. Og det var jo litt sånn tøft psykisk å gå på trening og trene knallhardt i 2 år og ikke vite om du kunne konkurrere noen gang igjen. Nei.
Men så sta er jeg da. Så den grodde, men så har jeg liksom begynt å kjenne litt sånn tegn på høyre siden. Ja. Så jeg har ikke tørt å, det å makse uten noen benkpress-skjorte, det gjør jeg ikke. Men jeg har tatt 240 med sånn benkpress-skjorte for ikke så lenge siden. Ganske drøyt da. Det er faktisk... Over, eller, det er mer enn deg og meg til sammen. Det, ja, det er 95 kilo mer enn mitt maksløft fra gamle dager. Altså det er snakk om å bli knust ganske bra. Mm. Så skulderpress, vi trener jo i Strongman. Jeg trente jo ikke så veldig mye benk i de årene jeg trente Strongman og satset fullt på det. Ja. For da, det er ikke noe øvelse man konkurrerer i Strongman. Da er det press over hodet. Men i sånn sittende militærpress så har jeg kjørt en femmer på 120. Fy faen. Nei, det er en øvelse jeg synes er veldig tung av en eller annen merkelig grunn. Over skuldra, eller over huet, blir jo helt sinnssykt i forhold til benk da. Altså jeg er egentlig mer fornøyd med den. Ja, en femmer på 120, det er helt dustete. Og så har jeg en som jeg trente sammen med, en sånn digert beist av en mann. Jeg pleier å si det, jeg tror egentlig enten mora eller faren må ha vært elg eller bjørn, for det er de genene der. Det er ikke bare menneskegener i den kroppen der. Jon Olav Granli fra Motor Blaker. Ja. Jeg trodde selv at jeg var ganske god i skulderpress, eller ikke var, når det begynte å bli ikke så verst da. Jeg var ikke blant de som var liksom de beste der. Jeg var mer sånn hofte, rygg og beinmann. Ja. Så det er noe som nå begynner å komme seg. Kjørte jeg en femmer på 120 i militærpress nå, liksom nå kommer det seg. Og så la han ut en video da, at han tok 180 i sittende skulderpress. Fy faen altså. Og da liksom, jeg visste jo at han var helt rå i overhånd, men han kjøpte, jeg husker han brukte sånne albubeskyttere, han kjøpte knebeskyttere og brukte det som albubeskyttere. Ja. Det er motsatt av hva jeg gjør da. Jeg bruker jo albubeskyttere som knebeskyttere. Så da får jeg skryke litt av Jon Olav. Han er også en av de som har et sånt talent som ligger helt utenfor det normale. Jeg trente med han noen år. Han er også en som heter Jørgen Skaug Aukland. Han driver med crossfit nå. Han er også sånn helt vanvittig talent som jeg rett og slett ikke har, men det går an å bli sterk hvis du bare holder på lenge nok. Ja. Jon Olav har nettopp operert kneet sitt, så litt noen shout-out til han. Ja. Så jeg tror han hører på podcasten. Så da, God bedring. Ja, han røyk patellascene for et par år siden i konkurranse. Ja. Så da røykte de tvert av. Så det var vel i 2018, var da den var liksom den fineste sommeren i manns minne. Ja. Og den sommeren satt jeg på kontoret hver eneste helg, mens han lå på A-hus. Jeg tenkte at han måtte liksom toppe meg der, og måtte ha en kjipere. Ja, han vant der. Han vant der, liksom. Og på kjipeste sommeren 2018. Og da lå han der oppe og besøkte den, og da synes jeg er super. Han lå på sykehuset, jeg husker hvor lenge det var, men det var lenge. Ja, så jævlig det. Så da gikk den karrieren, la den på is der. Ja. Så han opererte kneet sitt på nytt igjen. Så jeg ønsker god bedring til Jon. Ja, det er men spennende. Når du prater om alt det her, så det er jo en helt ekstreme maksløft. Det krever jo selvfølgelig enorm energi, for jeg vil gjerne tilbake igjen til det vi var i stadiet. Vi syntes det var litt kort om mat. Hvor mange mye kalorier trenger en strongman utover per dag? Ja, det varierer jo selvfølgelig fra person til person, men jeg er ikke sånn som teller kaloriene mine, men jeg spiser til frokost, så pleier jeg å spise for eksempel en bolle med havregrøt og melk, og en liten shake. Og så spiser jeg gjennom dagen, så spiser jeg kanskje noe kylling, noe varm mat til lunsj. Spiser jeg en middag til før jeg trener. På treninga så har du en shake med masse karbohydrater, kanskje 3 skuper med karbohydrater, litt kreatin og forskjellig. Mm. Og så kommer jeg hjem, så spiser jeg middag til. Og spiser jeg gjerne litt varm mat sammen med en svær proteinshake før jeg legger meg. Ja. Så jeg vet ikke hvor mange kalorier det blir, men jeg prøver liksom å spise og drikke. Og så drikker jeg veldig mye, jeg er veldig glad i juice da. Kanskje jeg skal bli strongman. Så jeg drikker veldig mye. Du får mye sukker på jusen. Det blir nok noen liter med jus hver dag. Men du kan ikke leve bare av proteiner. Nei. Så da må jeg ha, enten må jeg ha karbohydrater, eller så må jeg ha fett. Ja, altså så, proteinene vil jo ikke legge den størrelsen på deg som du får av karbs og fett. Altså du må ha energi også, du kan ikke, så det er liksom enten eller. Jeg har prøvd begge deler, både høy fett, lav karbo og motsatt. Mm. Jeg føler at jeg fungerer best på høy karbo, og så heller prøve å holde fettet nede. Men det er jo en del 1000 kalorier du prater om nå. Han er jo broren til Morten Ram, hadde jo vært noen sånn program på TV. Mm. Han skulle spise da, han skulle prøve å spise like mye som disse her olympiske utøverne han lå på, som var en syklister. Nei, han svømmeren, som lå på 12.000 kalorier om dagen. Ja, og han kom seg gjennom en tredjedel før han kastet opp. Nei, jeg har hørt om det. Det var vel en som er han, Robert Oberst, som har vært med verdens 60 mann noen ganger. Han har lagt ut på YouTube. Og det tror jeg var litt sånn der, jeg vet ikke om han spiste så mye hver dag, men han,
Han hadde et klipp som jeg tror heter 20,000 calories a day diet, eller 25,000. Ja, å fy faen. Så viser hvordan han klarer å få deg 20,000 calories per dag. Og så går det an, tenker jeg. Ja, det kan du lure på. Men jeg tipper nå, aldri jeg møtt Oberst, men jeg tipper at han spiste vel ikke det hver dag. Uansett, han bare får seg 10,000 kalorier om dagen, er ganske bra. Jeg tenker bare, en del tror jeg på McDonald's hadde passet meg fett. Men er det 1,000 kalorier i en 200 grams plate med melkesjokolade, er det ikke det? Faen, det kan du se. Ja, noe sånt nå, og hvis du da tar 10 av den, så er det jo opp i 10,000. Du kaster opp lenge før. Du blir lei sjokolade. Ja, du gjør det. Et stykke ut i tredje plata, i hvert fall. Ja, jeg klarer en plate i lunsjen. Nei, hvis jeg får meg en 200 grams melkesjokoladeplate, da er jeg relativt småpål. Nei, da er det penger, altså, jeg klarer det. Jeg tar det i lunsjen og knekker en sånn noen ganger når jeg er skikkelig off-season. Altså. Ja. Så er det liksom det at du skal helst ikke ha ved siden av lunsj. Du skal helst ikke ha 6000 kalorier kun bestående av melkesjokolade. Nei, da, det gir deg ikke så mye muskulatur eller solide løft, det er jeg helt enig i. Men hvis du skal opp i de tallene, da, og du skal opp i vekt, hvis det er det sykeste målet, og du skal nå det, liksom, så smekker jo sjokolader og sånn ved siden av masse mat med karbo, pizza og ris. Og så har du jo sant, du har mulighet til å drikke shaker, ikke sant? Ja. Så det er lettere ofte å drikke kalorier enn å spise, men ja, kan du liksom godt gjøre det sunt, da. Så det er jo mange som selger kosttilskudd her i landet, det går an å kjøpe seg noe, og det er ikke noe dyrere det, altså tenker jeg kiloprisen på proteinpulver kontra kiloprisen på å kjøpe kjøtt da. Ja, det er jo mye billigere. Jeg sier ikke at man skal bytte ut kjøttet, men det er klart hvis du skal supplere nå, så vil jeg jo heller supplert med noen proteinshaker og kanskje noen karbohydrater enn å supplere bare med melk og sjokolade. Ja, weight gainer er vel ganske sikkert poppis i det miljøet hvor man vil bli stor, da. Mm. Ja, men så kan du si, min tanke er, og det er klart det finnes sikkert ernæringsfysiologer som kan utdype dette bedre enn meg, men jeg er litt inntrykk av at weight gainer, da tar du mye av de kjipe ingrediensene og klasker sammen og sier, ja, det er weight gainer, men det vil ha muscle gainer, eller vil ha weight. Ja, du tar et produkt og bare vanner det ut, og så kaller det weight gainer nesten, da. Hvorfor ikke heller ta et produkt som inneholder vitaminer, andre næringsstoffer og karbohydrater, og blande det for eksempel med proteinshaker, da? Ja. Hvorfor ikke heller prøve å få deg sunne kalorier? Ja. Hva er det du bruker av kosttilskudd du har? Det er ikke så veldig mye, men jeg tar litt multivitamin, det er jo ganske vanlig. Ja. Og så tar jeg stort sett proteiner og karbohydrater i forbindelse med trening. Mm. Gjerne karbohydrater som er tilsatt litt som BCAA, litt aminosyrer og litt vitaminer og sånne ting. Mm. Så er stort sett karbohydrater og proteiner. Ja. Og så er det kreatin og vitaminer. Kreatin året rundt, eller er det små kurer liksom? Nei, jeg går året rundt på kreatin. Ja, det tror jeg er bra. Bruker du den som du drar veska, eller den andre? Jeg har litt sånn der enkel holdning til ting, så kreatin er kreatin i min verden. Ja, det er litt sånn som jeg er da. Jeg vet at du får en som du ikke drar noe vann, da, men gjør det noe om man drar litt vann. Da. Det er jo det som... Nei, jeg tror også det er mye sånn der mikmak og fiksfakseri, jeg inntrykker av kosttilskuddbransjen. Det er være, en skitten bransje. Hyper ditt og ultrafiltrert datt, og så spør de som har greie, eller de som faktisk jobber med dette på vitenskapelig nivå, så sier jeg at du bare... Bare spis proteiner. Ja. Nei, jeg skal ikke si at det er så enkelt, men jeg har vel blitt litt der at proteiner er bra. Ja. Spis proteiner. Ja. Så har du jo kasein-protein som tas opp saktere, og whey-protein tas opp litt fortere. Bruker du flere typer, du, eller? Ja, jeg har gjort det litt før, men nå er det vel litt sånn at det går mest i whey. Ja, samme her. Men jeg har inntrykk av at det tas opp relativt sakte det også, men det kan godt hende at kasein er enda litt bedre sånn, før du legger av natta, sånn, altså, jeg skal ikke si noe på det. Ja, jeg tenker sånn, det kommer jo an på hvorfor du bruker tilskudd. Da. Hvis du har et superbra kosthold med nok proteiner, og så er det enkelte tider hvor du vet at kroppen din må ha kjappe proteiner, sånn som for eksempel etter trening, så er jo myseprotein som er ultrafiltrert, det går jo mye kjappere inn i blodstrømmen enn kasein. Så jeg tenker sånn, for deg da, hvis du ikke har lyst til å legge på deg masse, eller jeg føler at du er i underskudd av proteiner, så vil jeg ikke lagt meg med kasein i magen. Det er klart, hvis du først skal ha kaseinprotein, så tenker jeg at da vil man vel ta det før man legger seg om natta, det er jo da du har mest utover. Ja, selvfølgelig. Altså, eller hvis det er lenge til du skal spise. Ja, og så er det litt sånn, jeg trente en periode for mange år siden da jeg begynte med dette her, så var jeg så heldig at jeg fikk trene med Odd Haugen, som da bodde i Norge. Ja. Han er jo sånn legende i sporten. Han husker jeg fra før ut, ja. Han var jo Amerikas sterkeste mann, og da var han 50. Så han konkurrerte i verdens sterkeste mann som 52-åring. Ja. Jeg trente med han, og han var litt sånn, ofte så ble jeg liksom å si til meg at, for jeg liksom prøvde liksom å jobbe med tekniske detaljer og sånn, og han var litt sånn der,
slutt å tenke så mye sånn tips og sånn triks og knep, ja, og sånt. Bare løft. Ja, bare gjør det enkelt. Keep it simple. Ja. Just Sven, do it. Sven Karlsson også sa det til meg, at som du overanalyserer. Mm. Overanalyserer alle løftene dine, og så blir det at du tenker for mye. Bare løft. Ja, løft og hold kjeft, liksom. Jeg husker Sven også sa til meg, veldig mange av de som har gjort det veldig bra, er folk som ikke tenker så jævla mye, skjønner du? Ja, det er ikke alltid du trenger å være så jævla mye. Prøv å holde det litt enkelt. Nei, det virker som noen har jo coacher og sånn, som på en måte gjør tenkingen for deg, da, så at du bare, ja, inn med hofta, at det er litt mer sånn... Det er liksom det å tenke mens du gjør det, da fucker du det hvertfall opp. Ja, det er, altså, må du aldri gjøre. Liksom, du kan ikke gå i ringen og tenke at nå lurer jeg på om kanskje jeg skal begynne å tenke på, ja, å ta en sånn... Altså, du må bare handle, det må automatiseres. Ja, det er helt riktig. Hvis du har drillet en ting nok ganger på trening, når den kampen starter, så er den autopiloten din. Ja. Men de har ofte en del av de gutta som har vært veldig sterke, har, når jeg prater med dem, så har de ofte en litt sånn mye enklere tilnærming til det. Ja. Altså det er sånn, spis, som jeg husker Odd sa til meg, spis vanlig tradisjonell norsk husmannskost. Ja. Spis til du blir mett. Ja. Var liksom, dere trengte ikke å gjøre så overkompliserte ting. Nei. Ofte så blir det litt sånn, liksom inntrykk at folk er sånn opptatt av at nei, jeg kan ikke spise for det er helt riktig næringssammensetning, helt sånn. Mm. Hvis du da ender opp med at du går glipp av å få i deg det du trenger, ja, fordi du skal overkomplisere ting, og ting må liksom være helt sånn. Ja. Altså, det er ikke en rakettoppskytning hos NASA. Nei, det er sant det du sier der. Og uansett da, så er det litt mer forgiving i forhold til strongman å spise på den måten enn hva det er hvis du skal ned i vekt. Da. Altså, hvis det er, altså, jeg er aldri med kroppsbygging, så der er det sikkert en helt egen vitenskap. Og der blir jo dieter, det blir på en helt annen måte. Ja. Så for all del... Det er to forskjellige sporter da. Ja, og skal du liksom deffe før en kamp eller konkurranse, og du liksom, ja, skal vesketap og alt dette her, der er det noe, det er noe i det. Da kan du drite deg ut med å ta en, ja, burger med salt. Jeg vet at de bodybuilding-gutta og sånt nå, de drikker jo noen ganger destillert vann og sånn i forkant. Mm. Det skal være destillert også, ja. Ja, i hvert fall, jeg vet om en som heter Tony som drev og gjorde det. Jeg vet ikke hvor sunt det er for nyrene å drikke destillert vann, altså, men jeg synes... Jeg er jo også sånn som har coachet en del kampsportutøvere i forhold til å komme ned i vekt, og jeg ville aldri anbefalt destillert vann. Jeg ville heller anbefalt å kutte ned på ting som inneholdt salter som var tilsatt, da. Altså, jeg vil ikke sagt til folk, ikke spis skinke, for det inneholder litt salt. Jeg vil heller sagt, du, legg ned tacoen, liksom. Eller, altså, for det er ting som gjør at du kan dra væske siste uka di før innveien, for eksempel. Da. Jeg husker når jeg var på en sånn leir der med styrkeløft, og da var det han landslagstreneren. Ja. Han holdt en sånn veldig enkel, det var ett ernæringstips som han ga, som jeg husker, som jeg aldri glemmer. Ja. Og det var veldig enkelt og greit. Han sa, hvorfor drikker du vann? Nei, jeg er tørst. Nei, men du er styrkeløfter. Aldri drikk noe det ikke er kalorier i. Det er en veldig enkel regel. Aldri drikk noe det ikke er kalorier i. Ja, for folk som sliter med å legge på seg, så er jo egentlig det, men det er ganske bra. Du sier da, en svømmer, 12 000 kalorier. Det er mye mer enn hva jeg spiser. Mm. Og den svømmeren, han har jo da helt rippet. Det er ikke mye fett på den svømmeren. Nei, ikke sant? Og det ser du på svømmer også. Ja. Og brytere, og de beste MMA-utøverne også, ja, mange av dem er jo helt rippet, som kroppsfure. Ja. Og de spiser vanvittig mye, altså det krever ganske mye kalorier. Ja, for å bare det, bare det for å opprettholde den fysikken. Ja. Så jeg har litt en, og det jeg har sett fra Slongman nå, at de prøver å spise sunt, det er jo godt råd, og så må du spise nok. Mm. Du må rett og slett få nok drivstoff på tanken. Så min holdning er, og jeg sier ikke at dette er det eneste man trenger å tenke på, men jeg må holde ting litt enkelt. Så jeg pleier å sette sånn regel for meg selv, at jeg prøver å ikke spise mat som har mer enn maks 10% fett. Ja. Så liksom, da ser jeg bare på næringsdeklarasjonen, er det over 10% fett? Ja. Da prøver jeg å styre unna det. Ja. Og så bare spiser jeg. Mm. Spiser til jeg blir mett. Ja. Og det er om det er ferdig rettet fra Fjordland, ja, men i en hektisk hverdag så må det kanskje til. Innimellom så må det. Det. Jeg spiser det. Mye. Altså, ja. Men jeg sjekket, jeg leste en artikkel om det, som sa det at ferdigretter er ikke noe mindre sunt enn annen mat. Nei. Det er det du kjøper en ferdigrett som inneholder kylling og ris, så er det kylling og ris. Ja. Jeg spiser mye på farta, jeg er på jobben og alt sammen, og jeg finner noen bra rutiner. Selv når jeg skal ned masse vekt og prøve å få 8-packen på plass og alt sånt, så går jeg i butikken og kjøper salat, kylling, og liksom passer på hva jeg kombinerer det med. Dette er spesielt på sommeren hvis jeg vil være i knallform, eller hvis jeg skal gå kamp, da. Så du kan gå og spise en ganske sunn lunsj,
lunsj. Jeg har til og med et YouTube-klipp av det på mannegruppa 8 her, på at jeg lager en lunsj med bare noen få hundre kalorier. Det er jo helt så andre. Så dritkjedelig ut forresten. Ja, det er dritkjedelig, men sånn, det er livet når du skal på en måte gå kamp, eller ned, når du skal ned i vekt, så er det på en måte en helt annen ballgame. Hvis du skal miste kroppsvekt uten at det er muskler som brytes ned, er, så er det sikkert en helt annen. Super hårfin balanse, og fortsatt performe da. For du vil jo ikke miste, altså, selvfølgelig vil det gå utover performansen din, for at det er jo som du sier, bensin i tanken da. Så da må du finne ut av hva du skal kutte på, og der er det mange som går i, hva skal jeg si, i bare da. For at, og jeg har gjort det 1000 ganger selv. Jeg har fått skikkelig juling i kamper på grunn av feil oppkjøring og diett i oppkjøringen. Så det er en science bak det hele, altså. Mm. Så jeg tviler ikke på at jeg kanskje kunne hatt noe å hente på sånn fint slipe litt der, men så er, det, så er det samtidig litt at jeg må innrømme at jeg har lange dager, jeg er på jobb, jeg kan ikke liksom plutselig sette av en time midt på dagen på å drive og kokkulere. Nei, det går ikke. Så det må holdes litt enkelt. Ja. Men jeg vet at det er mange som presterer på høyt nivå som holder enkelt, altså. Ja, du får jo, altså jeg vet i USA så er det mange firmaer som prepper mat for deg, da. Ja. Og etter forskjellige formål, sånn at hvis du skal ned i vekt eller er utøver og sånn, så er det den og den type diet. Noen har jo sånne ketosegreier og sånt nå. Og så er det folk som vil opp i vekt, så det firma er jo ofte mot sport og trening og sånt nå, og leverer det du skal ha, og du får bare matpakker, da. Jeg skulle ønske, liksom, sånn som for oss da, du, jeg vet at du er superbusy, jeg er superbusy, du er ikke så busy akkurat nå om dagen, Daddy, men... du er så glad i å lage mat allikevel. Ja, ikke sant? Så, men det finnes jo firmaer i USA, og jeg føler at de som hører på nå, hvis noen trenger en idé til et firma, da, hvorfor ikke... Altså, i Norge da, hvis du bor i en eller annen bygd eller en eller annen by litt utenfor, hvis du starter noen sånn prepping-greier og markedsfører det bra, så kan det godt hende at det selger som faen, for fast food selger jo som faen. Greia er vel at i Norge så er kundegrunnlaget såpass smalt at du kan ikke leve av det uten at det er jævlig dyrt. Det er jo det som er problemet. Ja, gjør det om det er dyrt da? Altså, når du går på McDonald's, er det billig? Nei, det er ikke, nei, men det er billigere. Det er det som er poenget. Ja, er det det enn å lage det hjemme med en sunt måltid, skjønner du hva jeg mener? Så hvis da... Jo, men skal du kjøpe det av et firma? Så de, ja, jeg hadde betalt 200 kroner. La oss si at for meg da, gå på Mac-eren. Du må ha nok folk som gjør det. Så hvis noen kan klare å gjøre det til en rimelig pris, jeg hadde handlet det. Det er jo nesten ingen i Oslo engang som gjør det. Så jeg tenker sånn, la oss si at for meg å gå på Mac-eren nå, da, hvis vi hadde gått inn der nå, så hadde det kostet meg kanskje 120 kroner da. Jeg hadde fint betalt 200 hvis noen hadde puttet noe ordentlig oppi der, og så en bra greie for meg. Jeg tenker sånn, det er mange som har tenkt den tanken uten at de nødvendigvis har fått det her til å funke. Ja. Hvis du har hjemlevering, så er det kostnader til det, ikke sant? Ja, hjemlevering er jo nesten vanskeligere, men par utsalgsteder i Sandefjord finnes det ingenting som er sånt nå. Ikke i Tønsberg, ikke i Larvik. Så da er Vestfold helt åpent marked. Det jeg ville hatt ville vært noen som kunne satt sammen en hel meny for meg. Altså jeg hadde hatt frokost, lunsj og middag. Ikke sant? Ja. Og så kunne jeg bare kjøpt av for en uke der sånn, og så kunne jeg spist på det, for jeg satt sammen på en god måte så jeg kunne gått med vekt da. Ja. Men allikevel spiser jeg følte meg mett. Det, enkle, det hadde jeg gjerne betalt for. Det er veldig enkle grep man kan ta da. Så jeg er jo litt heldig i den forstand at jeg smaker jo ikke forskjell på light-produkter og vanlige produkter. Nei, du gjør ikke det. Jeg har ikke så velutviklet smaksløker. Ja, hvem går du for da? Så da går jeg for light-produktene. Nå var jeg redd for at, for du sa jo det i sted med at hvorfor drikke noe som ikke har kalorier. Ja, så er det samtidig at det skal være noe sunt også da. Ja. Så jeg tenker, hvorfor skal jeg liksom kjøpe rømme som inneholder vanvittig mye fett hvis jeg kan få den light-varianten med 5% fett? Hvis jeg sjelden jeg spiser noe særlig ost, men skal jeg ha det, så finnes det ost som har under 10% fett. Ja. Hvorfor ikke liksom gå for det? Nå smaker jo ikke jeg forskjellig likevel. Nei, jeg gjør ikke det jeg heller. Altså, for jeg drikker heller lightbrus, og jeg synes faktisk brusen med sukker er litt ekkel, for jeg får sånn belegg på tømme. Så det er, liksom, det er veldig mange, det er en del sånne enkle grep man kan ta. Ja. Jeg har liksom satt en grense for meg selv. Ok, prøv å holde under 10% fett på de produktene du kjøper. Ja. Og ja, det har jo fungert i den forstand at jeg har jo ikke, nå går jeg ikke opp i vekt, men jeg går heller ikke ned i vekt da. Jeg liksom ligger stabilt der jeg ligger, men jeg har jo lavt blodtrykk, jeg har... Du er bra. Du er sunn på, når du er hos legen på en måte. Kolesterolet mitt er bra, blodtrykket mitt er lavt og fint. Da gjør du jo ganske mye riktig da. Så det er, for det er litt det jeg ser for meg, at ok, greit, hvis du bruker 10 000 kalorier om dagen, og du spiser 10 000 kalorier om dagen, så går du kanskje i balanse uansett, men hvis de 10 000 kaloriene gjør at du får masse belegg i årene, og så merker du plutselig når du blir mellom 40 og 50 da. Plutselig så smeller det. Ja, det kan jo gå før det også. Ja, det kan det også. Ja. Men kanskje særlig der, så det er litt sånn å tenke på det også. Ja.
Egentlig sånn, dette er jo et tema vi kunne snakke om. Ja, ja. Det er sykt interessant, men vi har jo holdt på 2,5 timer nå. Såpass, såpass. Ja, ja, tida flyr altså. Jeg tror vi skal runde av der, men sånn, Andreas, hvis vi skal, nå har vi jo snakket med deg både om kosthold og om faget ditt. Hvis noen da for eksempel kunne tenkt seg å kontakte deg for et oppdrag, er du på nett og sånt, eller? Ja, da, jeg er på nett. Det er advokatmoller.no, så er nettside. Ja. Den har ikke blitt oppdatert på en god stund, så den må jeg ta tak i. Dere har jo en sponsor her, så jeg tenker kanskje jeg skal ta kontakt med de. Ja. Jeg må ha litt hjelp til å få oppdatert den. Ja, lett på .net. Ikke sant? Ellers ja. Er jeg på Facebook og også, så er det ikke så mange sosiale medier jeg er på, men jeg har en Facebook-side, og så har vi nettsiden advokatmoller.no. Ja. Så da er det bare å sende en e-post der, eller sende en e-post til meg direkte, andreas@advokatmoller.no. Mm. Så får du oppfølging. Ja. Da er det bare å skrive litt om hva du trenger hjelp med, og så finner vi en ansatt som kan ta tak i det. Ja, det høres veldig bra ut. Er du på nettet med sånn treningsgreier og sånn nå, eller sånn på Instagram og sånn? Nei, jeg har vel en Instagram-konto. Jeg har det vet jeg, men jeg er ikke så veldig, bruker ikke det så veldig mye. Nei, du er ikke mest up to date der? Nei, da, jeg har ikke noen sånn utøverside eller noe sånt på Facebook, det er for de som har tid til det, for det er mange som har mer å bidra med der enn meg, både på ernæring, og det finnes mange sterke folk i Norge som kan ta seg av den biten der. Ja. Deg, ja, Daddy, hvor er det vi følger deg igjen? Ja, meg kan dere følge på Instagram på alfakrøllmgodaddy. Ellers så er jeg på Snapchat på vulpus01. Veldig sånn spenstig, ja, spenstig adressen her. Så er jeg på Facebook på Jan Kåre Undrum. Ja, meg finner dere, ja, Facebook er ikke vits å følge meg, den er dritkjedelig, Facebooken min, men følg meg gjerne på Instagram, Kai Eriksen heter jeg der. Mm. Det var kanskje ikke noen bombe at det var det som var navnet. Vi er også i mannegruppa, vi er jo overalt der. Der heter vi bare mannegruppa. Mm. Altså, vi heter ikke bare mannegruppa, vi heter mannegruppa på Instagram, og så er vi jo på iTunes, YouTube, Spotify. Der må du gå inn og trykke abonner, så får du en beskjed hver gang du kommer en ny podcast, og det gjør det hver eneste uke. Vi jobber hardt med å få dette greiene her ut hver uke, og jeg føler vi har bra spekter av variasjon. Ja, jeg synes det. Så nei, vi er fornøyde med det, og det ble en sykt bra podcast av dette her. Ja, det er gøy. Ja, godt å høre det. Så, ja, sykt. Vi har jo vært innom alt fra boligtvister til Gjerdum som raste sammen. Og det er kult at du kan sitte og prate i 2,5 timer om eiendomsrett og trening. Ja, ja, men det sier jo litt, og det er jo det som jeg litt sånn, synes er kult med den podcasten her, da, er at vi har så stort spekter av gjester, og det er noe for alle. Da. Og enten om man liker det ene eller liker det andre, så er det en episode for alle. Så, og det her er en episode de fleste kan lære mye av oss. Mm. Så jeg håper folk er fornøyd. Jep. Men da skal vi kjøre et sånn avsluttende Ottar-brøl. Jeg skal forklare det fort og gærlig. Det er veldig enkelt. Vi teller ned 4, 3, 2, 1. Og så roper vi bare Ottar i kor. Og så kommer en sånn avslutningsmelodi, og da er vi ferdige for i dag. Så da får jeg bare takke alle som har hørt gjennom 2,5 timer. Og takk til deg, Andreas. Takk for det. Og så kjører vi et Ottar-brøl. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Mannegruppa